Ja, hjertelig velkommen til en ekstra direkte sending på ETV-bloggen. Jeg har jo sagt at det er viktig at vi som driver med aktiviteter på internett støtter hverandre. Og akkurat nå så har Radio Sindre, han har sending. Og det tenkte jeg jo rett og slett bare videre sende her på YouTube. Sånn at dere kan høre den. Dere kan jo bare gå på radiosindre.no og høre den der også. Men ja, her er altså Radio Sindre sin direkte sending som pågår akkurat nå. Du burde ikke sagt det når det kommer ikke folk til å tro på at det har vært svekt. Ja, det er skjønt. Vi skal, det er ekte. Ja, jeg har masse publikum her på rommet mitt, jeg. Det er 50-60 stykk som sitter i senga, og så er det... I senga di? Ja, og så er det 80-90 stykk på TV-benken min. Ja, 80-90 stykk på TV-benken. Ja, noen av dem måtte ha TV på senga, på grunn av det. Ja, de måtte ha sitteplass. Men det går så fint. Så da bare, ja, vi får plass av TV-en her inne. I stedet for å legge den ut i gangen, så har man den på fanget. Bare de ikke rører switchen min, så blir jeg fornøyd. Ja. Men jeg må ha den i fanget også. Og så en som kanskje tar med seg lengre fanget også. Det er noe sånne spesielle show har jo sånn at man har med seg gaver ut av det. Ja. Sant nok. Og det som er på fanget. Hva har du gjort det siste da? Jeg har... Jeg vet ikke om du får lov til å kalle det, men jeg har gamet. Og så har jeg... Jeg har spilt litt Minecraft / Dixiecraft. Jeg har spilt det i 20-30 minutter nå. Og så har jeg har sett mye på YouTube. Har gjort noe... Jeg kan ikke huske om det var i 2018 eller 2019. Jeg var så på den der nye Bumblebee-filmen. Men det var i hvert fall... Det er ikke så lenge siden jeg så den, men... Det har jeg gjort. Og så har jeg vært på visning og sett på hus som jeg kanskje skal kjøpe. Og så har jeg vært hos mormor og spist spaghetti og kjøpt deg. Ja, det er veldig, veldig viktig. Du får bare fint alle etter min dag. Det er ekstremt viktig. Ja, men det ser vi den der, at det blir lagt av en tidligere kokk. Så det er sånn der premium spaghetti. Det er skikkelig, skikkelig godt. Tenker du? Nei, det er ikke noe tullet med i hvert fall. Har jeg gjort noe annet? Og vet du om noe jeg har gjort, Mathias? Nei. Jeg kommer ikke på så masse du har gjort uten en lille one night stand. Jeg har sett at du har spilt veldig masse i vinter. Ja, jeg har poppet opp på skjermen mens jeg sitter og strømmer PC-building-simulator, for jeg finner ikke ut hvor det er skal gjøre. Nice. Ja, men det er vel det jeg har gjort. Yes. Ja. Og da kan vi jo gå videre til Øystein. Ja. Nei, det mest dette tingene jeg har gjort uten å feire jul, liksom, så er det at jeg kjøpte jo... Jeg gjør meg klar til å spille Kingdom Hearts 3. Så jeg har spilt alle andre Kingdom Hearts-spill, bortsett fra de Carl har gjort på YouTube. Kondolerer så mye. Så ja. Da spiller jeg unntatt. Unntatt de Carl har spilt inn på YouTube, fordi så er jeg på YouTube i stedet for. Ja, utenom Aiden og Chain of Memories og... Ja. Ja. Det er de to. Ok, så da spiller Carl Kine Vars 2 da, hadde du? Nei, jeg har spilt 2-eren, Chain of Memory, Burp and Sleep... Ja, det sier så. Det var faktisk veldig gøy å hoppe tilbake. Kingdom Hearts 2 er bra, det skal være enig. Ja. Jeg er litt glad for at Carl valgte å spille de spillene jeg egentlig er litt mindre. Ja. Så
Ja, alle andre, Dream Drop Distance også, var ganske greit, og så spilte jeg altså demoen til, det som blir kalt for en slags demo til Kingdom Hearts. Det 0,2 World Pass Leap av Freeman's Passage. Det titelen alle kan. Ja, jeg kan ikke ta. Hello, yes. Da. Nei, ellers så har jeg vel ikke gjort noe spennende. Oi. Yes, og der så kom jo Gjernebara Sol. Han kom. Yes, dette var ikke sant. Da har du en spesial skrevet intro. Yes. Ja, det er liksom... når jeg skrev det, så må jeg jo si det. Det må du. Mens vi har Glate Mighty Seven med oss, er det viktig med lillebroren. Og rette navnet på han blir vel da Late Mighty Seven. Men han har ikke skuffet, oss. Velkommen, Eyjolf Leander, The Darkest Bull, Haugsnes, Ladies, Watch Out! Ved. Oi. Yes. Oi, jeg ble faktisk litt ufengig. To ord på rad, det er liksom en strik på to. Shit. Ja. Yeah. Det er i alle fall lengre snap-striken vår, ass. Yes. Og da kan vi jo gå videre til Adrian. Hva har du gjort siste tida? Det er lettest å gå ut fra siste uka, sikkert. Siste uka? Ok. Jeg har tatt oss og feirt langs 1, 2, 3, 4 børsdager. Jeg har tatt oss og suttet og programmert en plug-in ting som sagt til en Minecraft-server. Så jeg startet og så hostet en ny Minecraft-server, så går til spillkveld. Hei! Hei! Yes! Ja. På grunn av at, ja, det kommer en Nordmedia Minecraft-server. Yeah. Som Adrian står bak. Ja, det Adrian står bak det hovedtekniske typedingsene der, på grunn av at han har monstermaskiner hjemme av seg. Men, hva med Adrian? Ja. Hvordan går det med bachelorutdannelsen? Nei, den... kanskje hvis du husker så har jeg nevnt at jeg var en gang for syk til å ta seg fortsatt til studiet, så jeg har lagt det på litt en gang kvil, og så skal jeg ta seg fortsatt til deg. Takk! Ja, det kan være at jeg starter på Universitetet i Stavanger i stedet. Så ja, ja. Du tar andre år i Stavanger? Ja, som jeg starter samme bachelorgrad på et annet universitet fra starten av. Fordi Nordhof kan ikke overføres til andre universiteter, for du blir så sjuk grunner. At du sklei ut? Nei, ikke det. Jeg kan nettopp altså, følge alle kravene egentlig ganske lett med tanke på at jeg har utviklet kunnskapen utenom universitetet på min egen tid. Det er bare at Nordhof er ikke det jeg liker, fordi mange kompliserte grunner som jeg ikke kan ta oss og si hjelp på direkten. Jeg husker du var på en... Var det en verdensrekordsending når du kom tilbake? Kom på, og så sa du at du hadde hatt så lavt blodsukker at det gikk ikke noe mål av det? Det var ikke blodsukker, men det var en viss type vitamin-nivå i blodet mitt. Nei, det kunne ikke talt. Og da går vi videre, vet du. Tre, hva er Leian du har gjort det til sted? Jeg har ikke gjort så veldig spesielt i siste. Hva er det du nettopp bestilt? Er det bare meg, eller har han endelig nått puberteten? Hva var du sist med på? Det var mange episoder til. Det var nok ikke fjor, ja. Vi kan være enige om at han har fått seg en stemme som kler utseendet hans litt bedre nå. Ja. Sånn at du nevnte det, altså. Pen mann med stemme. Det er jo sinterklart. Er det bare jeg som ikke har fått med meg hva han har gjort i det siste?
Ja, jeg har ikke gjort en dritt, egentlig. Jeg har bare spilt CS. Ja, for før du kom inn, Leander, så sa Simon, de som har noe å dele, de snakker, resten holder kjeft. Ja. Men jeg har spilt CS, og så har jeg blitt bannet, fordi vi kikker. Ja. Ja, men på landet var det på grunn av at du ikke visste hvordan du skulle ta vekk i våpenet, så ble du bannet i 5 timer. Ja, det var et annet spill. Det var 5M. Men, ja. Var ikke GTA multiplier? Men det er ikke så viktig hva han gjorde på et land som var i fjor. Nei, det er det ikke, men han har gjort det. Vi vet hva han har gjort. Det er sin siste i Adrians venn. Han har kommet til puberteten. Fantastisk. Og så på... ja, og så har jeg gått rundt og... Disse her Airpods, og så bestilte vi det på mandag. Ja. Yes. Yes, og da til slutt, Sindre, hva har du gjort siste uka? Jeg har spilt så mye trailersimulator at til slutt så orker jeg ikke mer. Og så gjorde jeg det samme med PC-building-simulator, men etter hvert som jeg merket at jeg ble lei av det, så begynte jeg å se veldig masse på YouTube. Det er det beste jeg vet å høre om, det er å høre at du har spilt truck-simulator. Ja, men det er ikke noe nytt. Nei, det er nettopp det. Yes. Og så har jeg vært en del forkjølt i vinter, sånn at jeg har ikke hatt så gode stemmer. Og der stopper vi, tenker jeg. Ta opp radioen. Vi går. Yes. Og da... Det var flere ganger jeg tenkte å ta opp noe, men jeg hørte at det var så grovt. Det var så grov i stemmen at jeg lot være. Så glemte du til å følge med på sendingen deres. Og da går vi videre til neste spalta, som da blir i fokus. Og i fokus har jo ikke en konkret intro, slash jingle. Og da... Ikke standard jingle, da? Nei, da tar jeg en på sparket, på grunn av at det er spesiell type spalter. Jingle er... Det var jingle. I fokus, nå skal vi snakke om noe jeg... Ja, du kan ta om til den der til neste sending. Ja! Ja! Du, nei, ja, jeg vet hvordan... Fordi fokus bruker vi på hver eneste episode. Ja, men håper du leier i et stort studio. Og så må du ha litt musikk i maten. Leier et band, da skal de synge. Gøy i fokus. Gøy i fokus. Sånn og... Ja, ikke utenfor fokus. Men vi må ikke få gå på hvert strike på denne. Nei, men det er jo ikke det. Når vi... Lager det egentlig, så skriver testen helt, så er det super originalt. Yes. Gøy i fokus, altså. Gøy med fokus, høres kanskje bedre ut. Ja, men samtidig så heter det jo i fokus, altså. Det... Ja, da må vi skifte, valgten, da. Ja, men nå må vi fokusere her. Ja, vi må det. Yes, Jon Edvard, du er jo vår special guest star i dag. Yes. Og da skal vi ta og kaste deg rett ut til at du rett og slett skal ta og presentere deg selv, liksom. Snakke, ja. Det er måten du ville presentert deg selv, for eksempel på en date eller et eller annet. Ja, på en date, ja, det høres jo bare, ja. Nei, jeg liker lange tur. Nei. Hei! Folk, jeg navnet er Jon Edvard Genius. Jeg jobber i noe så rart som underholdningsbransjen. Jeg jobber som stemmeskuespiller, blant annet. Ja, og de siste 2,5 årene har jeg vært spilljournalist for Spillmagasinet Hardcore, og akkurat nå er jeg litt mellom jobber, og så ja, liker det meste av spill, eller ok, ikke det meste av spill, jeg liker spill med farge. Jeg liker spill som ikke bare underholder de voksne og de kule, men spill som underholder alle, og jeg er litt for glad i å bruke penger på figurer og på ting som bare koster penger, og så setter jeg det på hyll, og så blir det der. Hvordan hyller må du ha noe bedre nå? Ja, vet du hva? Det er veldig bra at du hører her, det er folk som skjønner meg, det er fint. Ja, men liksom, jeg elsker å kjøpe ting som jeg kan ha i... Jeg har liksom Harry Potter-huller i flertall. Ah! Med masse og sånt, og så...
No, det er en litt blanding da. How I Met Your Potter. How I Met Your Potter-ruller, rett til det. How I Met Your Potter og Harry Potter. Sammen. How I Met Your Potter. Og så må jeg putte inn The Playbook og The Broker etter hvert i den hullen, sånn at det da blir hullet nesten komplett, vet du. Så blir det godt. Yeah. Jeg har noen hullet selv. Ja. Ja, nei, er det noe dere lurer på? Er det noe? Nei, nei. Da må vi spørre deg, ultimate spørsmålet. Hva er favorittfiguren på hylla? Oi, favorittfiguren på hylla? Da må jeg snu meg og se. Det er vanskelig, men det blir nok... eller vet du hva? Jeg tror faktisk det blir Crash Bandicoot. Jeg har en sånn svær Crash Bandicoot-figur. Nesten statue. Nice, nice. Det er jo liksom selveste barndomsfiguren. Er jo Crash Bandicoot. Drit i Mario, drit i Sonic. Det er Crash som er tingen. Greit. Nei, jeg er veldig glad i Mario og Sonic også, men det var liksom Crash, så var det var der det begynte, og så da har jeg en sånn Crash-status, så jeg hyller det som står på hyllen. Hyller. Cool shit. Tok du å krasje den der krangelen mellom Mario og Sonic? Ha, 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 ha. Ah. Ja. Det er sant. Faen, Skeletto fungerte ikke denne gangen. Nei, så er han. Trodde du var stemmeskuespiller, ja. Jeg er ikke på jobb nå, så det går greit. Yes. Men jeg er veldig nysgjerrig på denne stemmeskuespiller-yrket ditt. Ja, har du noen spennende roller på meritlista? Jeg har gjort aller mest for NRK. Der har jeg gjort flere serier. Jeg tatt av Sara og 20-gutten der. Da spilte jeg 9 forskjellige karakterer. Jeg kan altså, for all del si mye på podcast, vi har god tid. Jeg spilte en liten figur som heter Trommegoroen, som var ca. 10 cm høy. Vi har snakket sånn som dette her. Og så var jeg var en skurk som het litt kjært, at det er litt skummelt. Og så var jeg en zombie som skulle få sin kone. Og sånn, så det gjorde jeg. Og så har jeg vært med i en serie som heter Krim Team, som er en forferdelig dårlig tysk serie. Og så har jeg vært med i litt forskjellig, så jeg ikke lov å snakke om noe, men som jeg kan garantere at dere har hørt om, da, for å si det på den måten. Oi, såpass da. Kul. Ja. Måten du snakker på, liksom. Så du hadde jo passet perfekt inn i norske grønnsaker. Det er liksom... Ja, det er sant, det er sant. Det er som å høre på norske grønnsaker når du hører på deg. Ja, litt faktisk. Kan du ikke komme tilbake hit og prate om de tingene som vi har hørt om, som du kan lov til å prate om enda, når du har lov til å prate om dem? Definitivt, definitivt. Jeg kan bare få veldig... en tid av deg da, som har hatt en bevettende time for mat. Jeg hater å høre det der, jeg har ikke lov til å prate om det, for jeg blir så nysgjerrig. Ja, ja. Jeg vet så lite om det selv at jeg vet ikke hvor tid det kommer ut, men en gang det kommer ut, skal jeg høre dere og si ifra, og så skal jeg komme på podcast og skryte over hvor kul jeg er. Ja, det er helt konge, helt konge. Jeg er veldig spent på hvor sprøtt det er. Er det så sprøtt som, norsk versjon av Game of Thrones? Hva skal du si? Det er ikke Game of Thrones, men det er noe som kjører. Ja, jeg vil si det. Jeg er like kjent i hvert fall som Game of Thrones. Ja. Oi. Okay. Oi. Nice, nice. Men har du ved dubben? Jeg har ikke dubbet noe dataspill enda, dessverre. Jeg har prøvd, men det er veldig få dataspill som blir dubbet til norsk. Det var en god del før, men ikke så mye nå lenger. Og da blir det som liksom, at man gjør det selv, for det er bare sånn der... Det er bare sånne ting, liksom. Da får vi folk til selv. Ja. La meg spørre et spørsmål til. Du har snakket om at du var på NRK, men har du vært på det store lerretet? Jeg må ikke stille meg sånn... Sånne spørsmål, så gjør vi litt trist da. Jeg har ikke vært på det store lærrette. Nei. Enda er bra. Det er viktig. Jeg kan finne fram en video som du er med i, og så spiller han av på kinorommet, som jeg har rett ved siden av. Det er et veldig svært lærrett. Så da kom du jo på det store lærrettet. Ja. Altså, her er det definisjonsspørsmål, definitivt. Ja. Absolutt. Det er definisjonen av definisjon. Fett å høre på. Yes. Ja, men det er spørsmål. Kan vi noen spill som har fått norske oversettelser? Flies? Jeg tenkte på voksne spill. Voksne spill? Hei, ikke si sånne ting her. Dette her er ikke greit. Det finnes ikke noe som voksne spill og barnespill, skal du vite. Dette er en av de tre brenner på. Nå må du gå og legge. Jeg er voksen, og jeg spiller Slay. Det er veldig bra at jeg blir rasert på sånt. Jeg modererer meg og sier spill
spill som ikke beregnet for... Rettet på høyere aldersgrunn, altså, ja. Altså, helt riktig 16 pluss oppover. Jeg kommer på altså, den der Resist-spillet. Men ja, med norsk oversettelse. Og... hva heter det igjen da? Det der med hun rødhåret dama til PlayStation 3. Jeg husker ikke hva det heter. Hun rødhåret dama til PlayStation 3. Veldig tidlig i PlayStation 3-syklus. Nei, men det får jeg da. Heaven is all, kan jeg stemme. Heaven is all. Ja. Heaven is all, ja. Var det norsk? Ja, det var det faktisk. Jeg spilte på norsk med Nils Ole Oftebro som skurk. Å, herlig. Med selveste Svartepetter og sånn. Ja, helt riktig. Far av Svartepetter. Stemmer. Og så skurk i Olsenmann junior på en eller annen tidspunkt, tror jeg. Ja, det stemmer helt sikkert. Ja. Sikkert senior også. Ja. Ja, Olsenmann, original Olsenmann, det var klasse. Det er så trist de som ikke har sett skikkelig Olsenmann. Men hvor tid kommer triple A konsol Olsenmann-spillet? Det lurer jeg på. Det kommer i neste år, eller? Vi kan nå annonsere her, eksklusivt, at... Laget av oss. Mathias, kom til Oslo. Olsenmann har sett seg opp på Kina i Oslo. What? Så det er bare å... Det er en visning da, ikke noe mer enn det. Men jeg kommer jo til Oslo i mars. Ja, da får du ringe. Da får du sende meldinger og si at sett opp Olsenmann på nytt igjen. Jeg kom til Oslo. Så jeg vil ha privat forstilling? Nei, nå sporer vi litt av her. Nå må vi inn på i-fokus igjen. Ja. Yes, nå fokuserer jeg her. Hva om vi kan begynne med disse klassiske spørsmålene? Ja, det er veldig, veldig viktig. Sånn ekstremt viktig. Det er liksom at hvis du ikke svarer... Hvis du ikke svarer ærlig her, liksom, så må du bare gå, liksom. At du blir anmeldt til politiet. Hva er PIN-koden på bankkortet ditt? Oi, vi skulle jo ikke si... Du trenger ikke... Skal vi gå et ærlig? Å kalle denne spalten for i fokus, det er å lure folk til hva de skal... Lure folk til å tro på at de skal høre på noe som er fokusert, at dette her høres bare helt idiotisk ut. Ja. Nei, selvfølgelig. Hva er det vi snakker om? Er det en kino, eller er det en kino som... Der er jeg en, da Mathias sa at han hadde en kino og så ved siden av seg, og... Ja, men... Men vi spoler litt av det, er jo det. Det er sånn det er, Sindre. Det er noe... Hvor blir det manuset ditt, Mathias? Det hadde jeg i starten, for jeg har allerede løft igjennom det. Åja, det er bra. Yes. Nei, men vi først stiller et spørsmål. Ja, vi kan starte med et litt mer seriøst spørsmål, fordi at for å stille litt gamer-rettet spørsmål, hvilken moderne konsol er det? Jeg har PS4 og Switch. Okay. Ja, men det er bra. Det er riktig svar i det. Kjempebra. Da er vi i samme båt, og i samme land, og alt dette her. Fantastisk. På grunn av at jeg kjøpte meg PS4 i starten av desember, var det vel? Og så... Jeg var litt sent ute, I know, men jeg er luta fattig. Det var litt 6 år for sent. Og så fikk jeg Switch til jul. Så da liksom, på en måned så fikk jeg to... konsoler. Ja. Og jeg er så stolt at du er med i PlayStation-familien nå. PlayStation-familien? Yes. Fantastisk. The real army. Yeah. Og da skal jeg jo spørre det alvorlige spørsmålet som vi snakker om da. Det er liksom... så nå håper jeg ikke at stemningen blir helt ødelagt her og sånt. At jeg fortsatt er venner rett oppå. Rett... Ananas-pizza, yay og nei! Nei, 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 nei! Ok, nå skal dere høre. Jeg velger å ikke dømme mennesker. Jeg foretrekker pizza uten ananas, men jeg har ikke noen mennesker som liker det. Ja, men det er ikke det svar. Og jeg kan spise ananas på pizza, det er ikke et problem, men jeg foretrekker uten. Ok, da går det fint. Da kan vi fortsette med. Ja, det er så bra. Og jeg er på team
ananas uten pizza. Nei, nei, pizza uten ananas. Altså, ananas uten pizza, det er... Altså, ananas uten pizza, det er helt greit. Jeg kan gjerne spise ananas uten pizza, det går helt greit. Men ananas uten pizza, det går jo dårlig. Det ble litt feil. Ja. Men ja. Så har du bestemt deg selv om du vil ha ananasen på, eller under pizza? Ananas under pizza, det er ikke jeg så for. Så du er bedre fan av ananas på pizza enn pizza på ananas? Ja. Jeg fikk en kommentar på, liksom, det var nok på når det gjelder ananas på pizza, og en som svarte nei, med masse utrop på seg. Dette er da Conny Sostar som skriver, jeg må jo si at ikke dømme folk, bare hyggelig. Ja, ja, bra, jeg er helt enig. Man skal være hyggelig. Det er viktig, men vi har vel også spurt om tannkost. Ja, tannkost, ferdig på tann da. Hvordan er det veldig til? Og om man er eventuelt elektrisk eller manuell? Nei, vet du hva? Jeg har faktisk en så kjedelig som en hvit og blå manuelle tannkost. Jeg har en automatisk. Okay. Knappen er manuelle, men resten er automatisk. Mm, dere må notere ned det i referatet. Nei, protokollen. Man må liksom bruke en skikkelig profford, vet du. I ungdomsrådet så heter det protokoll. Og så kom offentlig spørsmålet, som er litt mer popkulturrelatert. Favorittfilm og favorittspill. Ok, favorittfilm er The Avengers. Fun fact, første gang jeg så denne filmen så hatet jeg den. Ja, herlig. Fordi at jeg var ikke en superhelt fyr, og så så jeg Iron Man 1, og så så jeg Avengers, og så skjønte jeg ikke noen ting, så syntes jeg var en skikkelig dårlig film. Og så gikk jeg tilbake og så resten, og så, åh ja, dette er fantastisk! Ja, du må jo se Incredible Hulk, det er det som er den beste... Ja, det Hulk og Iron Man 2 løfter den filmen til nye høyder. 2008 eller 2003? Det er vel den fra 2008 som er med. Jeg tenker at TV-serien fra 80-tallet er vel den som... ja. Beina. Det er Beina i 2003, og så er det 2008, er det ikke sant? Du må lese alle tegneseriene også for å få lov til å se Marvel-filmer, egentlig. Men ok, det var favorittfilm, og så favorittspill mitt. Og her er jo grunnen til at det blir litt kranglig til å se, for mitt favorittspill of all time er Sly Cooper 2. Good choice. Ja, men det er et bra valg, fordi det er et veldig bra... Og her er liksom det fordi at jeg er veldig heldig da, spilte Sly Cooper 2 på norsk, og jeg har også da møtt Erik selv som spiller Sly på norsk. Og Erik, jeg digger Erik. Ja. Jeg vil si at Sly 2 er et utrolig bra spill. Amen. Og så vil jeg også bare gi en honorable mention favorittspill. Det beste spillet jeg har spilt, det er Legend of Zelda Breath of the Wild, definitivt. Konge. Men da kommer vi til et oppfølgingsspørsmål. Siden vi hadde jo en liten spesial forrige episode... Jeg må bare fortsette litt med Erik Kjøl her, for jeg er veldig glad i Erik Kjøl, jeg er stor fan av han. Han gjør en kjempejobb som Sly Cooper. Han er så perfekt som Sly. Han er faktisk på alternativene, da jeg faktisk foretrekker norske kjønnskuespillere foran Nate. Han er kjempeflink, og Nate, han er kjempeflink der, han er kjempeflink som Brock i Pokémon, han tok jo over der. Og så er han... Ja, men det er Anakin Skywalker. Han er kjempefri. Jeg var faktisk på dubbekurs hos han for noen år siden, og han er kjempefri. Kom. Jeg husker han best som når jeg la merke til han, så var det vel når han var Ron Stoppable i Kim Possible. Ah, ja. Fun fact, for dere vet jo Spyro Collection kom ut i fjor, sant? Ja, yeah, selvfølgelig. Jeg kjøpte noe greier. Og Erik spiller Spyro. Nei! Det var det! Yeah. Nice, da. Kanskje jeg skal spille det på norsk, da? Bare til erfaren. Ja, altså, bare spille de første... Altså, spille liksom introen i alle de tre spillene. Får du liksom gøye scener, og med Erik som Sparrow. Det er han, ja. Nydelig. Ja, men så... Både jeg og Øystein datter, han hadde prater. Vi er blodfans av Sly-serien, altså, så ikke noe... Vi digger Sly. Ja. Fantastisk. Jeg har faktisk en Sly-bamse ved siden av meg, så har jeg kommet høyt på listen av favoritter. Nice, nice, nice. Jeg vil bare si at
nå som vi må nøye oss med en ny Spyro-stemme uansett. Oi, det er sånn Spyro igjen. En Spyro... nå som vi må... Fordi at det er en ny stemme vi skal spille på engelsk også, så kan vi jo like så godt ta en ordentlig nordmann. Hvis vi skal ha en ny en uansett, tenker jeg da. Ja. Det som skal sies da, er at han nye i engelsk, han er jo ikke 100% ny. Han, for det var bare det engelske du tenkte på, sant? Ja. Ja, for der er det da, det er da Tom Kenny som spiller han, og han begynte å spille Spyro allerede i Spyro 2. Ja. Så det, jeg er litt som stemmeskuespilleren her, så det... Det var sinnssykt gøy. Nei, men så gøy. Du burde jo vært her forrige sending, når vi liksom snakket om favoritt... eller hadde jeg litt av kåp? Nei! Det er liksom... Ja. Ja, men det er et kult valg av favorittspill, og jeg kan bare si at Sly 2 er det fint, et av mine... Det favoritt PS2-spill i hvert fall, det er et fantastisk spill. Ja. Fantastisk, fantastisk. Mm. Ja, nei, jeg er enig at det er litt vanskelig for å konkurrere med Kingdom Hearts 2, men den Sly-serien er også ganske bra i forhold til PS2-spill. Ja, helt rått. Det er... Absolutt. Jeg er faktisk veldig Kingdom Hearts-serien. Jeg klarer ikke å si altså, at det er så mange av de spillene som er legitimt gode spill, det klarer jeg ikke å si. men det er fascinerende. Jeg ser at du har et poeng, for å si det sånn. Jeg ser poeng. Ja, nei, jeg synes... jeg er litt enig at den rare storyen kanskje blir litt rar, litt rarere enn mellom. Men jeg vet ikke, gameplay der egentlig, i hvert fall i toeren. Ja, Kingdom Hearts 2 er det eneste jeg vil si er faktisk i dag i 2019 vi kom til, er bra. Ja. Resten varierer, men det er ingenting der jeg vil si er direkte dårlig. Det er gjerne kanskje noe litt utdatert, det er vel gjerne. Ja, i hvert fall de gamle, men det finnes jo for deres. Altså, Dream.Business kom ut i 2013. Det... Absolutt. Ja. Jeg er hyped for treer enda. Ja, det ser så bra ut. Jeg er klar. Oh yes. Det skal spilles på dagen. Oh yes. Jeg er også blant annet stor fan av Mickey Mouse. Både Kong Mickey i Kingdom Hearts og generelt. Jeg har jo da en Gamers-figur min også. Nei, jeg har gjort meg Mickey Mouse-figur på pulten min, så jeg er veldig ferdig i det universet. Han er skikkelig bedre. Ja, det er jeg enig. Hoppa! Dame. Ja. Ja, hva er liksom best... det liksom... Hadde du klart å parodiere Mikke? Hei, sånn! Hva er Mikke Mus? Skal vi snakke om vi spiller, eller? Det er bra, ass. Og tar man den der litt sånn... Litt sånn... Det er tricky, man har jo Donald, som snakker litt spesielt. Han klarer dessverre ikke. Jeg har prøvd i mange år, men langbein sier Donald. Nei, det er ikke så vanskelig. Jeg har en venninne som er ekstremt god til å etterligne Donald. Når hun var yngre, så etterligne Donald hele tiden. Så... Det er jo gøy, jo. Ja, liksom. Jeg fatter ikke hvordan. Men du, langbein da, med disse her ekstra. Ja, skal vi se, altså det gøyeste er, nå må jeg gå litt vekk fra mikrofonen, for jeg er veldig glad i å gjøre langbeinrope. Ja, hohohoi! Vekker du naboen nå? Neida, jeg har gravet meg ned i kars under bakken, så det går helt greit. Neida, det går helt greit. Det går bort å skrike til naboen, bare sånn der, det er viktig. Ja. For å si det sånn, jeg har sånn liten studio hjemme hvor jeg spiller inn litt ting, så de er vant til at jeg lager mange rare lyd. Fantastisk. Ok, spill inn en ung skurkelatter. Folk blir jo ikke... Folk blir jo bare skeptisk når du hører liksom langs gaten bare... Så bare, ja, hvordan har du hatt ditt dag? Jo, det var greit. Jeg kan bare spørre hva jeg kommer fra. Yes. Veldig, veldig nice. Det må man bare si. Mange ganger. Ja, men... Kan jeg få en onkel Skrue? Onkel Skrue? Altså, jeg kan liten ikke så mye. Harald Merlius som spiller den på norsk er så flink. Jeg klarer litt sånn... unge, jeg liker penger. Hvor er 10 øre? Jeg er veldig glad i den nye David Tennant.
Ja, David Tennant spiller på engelsk. Ja, David Tennant er kjempeflink i det engelske produktet. Ja. Nei, ja. Er det enig at Harald er bra på? Absolutt. Det er sant. Det er sant. Nei, men vi har sagt hva tidenes tidens beste spill for deg er, men vi har ikke kommet inn på å ha sagt hva er fjorårets Game of the Year? God til 2018, nei. Det første jeg vil si der er at jeg spilte i rådig mange gode spill i 2018. Jeg synes 2018 generelt var veldig... 2018 og 2017 var veldig... Enig. Og så skal vi se her. Og så er det... Jeg kan si det, mitt Game of the Year, det er God of War. Det er altså... Og tingene, jeg har aldri vært God of War-fan før, men måten det spillet klarer å bruke gameplay... og Hingori og bare syrer sammen, Her er gutten som har kjent det her. Oh yes. Men jeg vil også gi shoutout til Spider-Man. Jeg vil gi shoutout til Owlboy. Har du gått med Owlboy? Ja, vi har hørt om Owlboy. Det kom ut i 2018 på... Og PlayStation ikke minst. Fun fact, jeg bor 5 minutter unna der Owlboy ble laget. Det stemmer. Og så vil jeg også gi en liten shoutout til... Jeg tror det spillet som jeg personlig koste meg mest med, fordi at det er nostalgi, det er Pokémon Let's Go. Nei, det skal jeg få spilt snart. Ja, same, det må jeg. Og det er bra. Liksom, det går ikke over God of War, ikke i nærheten, men liksom bare den barnslige, bare sitte og spille og kose seg, så var jeg veldig glad i Pokémon Let's Go. Ja, men jeg hører på de spillene du nevner opp nå, at du har spilt denne bra. Og at du har vært med på spillet i 2018. Det er altså igjen, jeg har jo da vært med i spillmagasinet Hardcore, så har radiosending hver uke, og da er man nødt til å være oppdatert, og det gjør det gir meg unnskyldning til å følge med i spillet. Ja. Ja, men jeg prøver å få de andre gutta her med til å spille God of War, så når du sa at du ikke var fan av serien fra før, men ble fan gjennom God of War 2018, så får jeg litt tro at det er mulig. Spill God of War, det er altså, jeg lover dere, drit i å spille noe annet før dere spiller God of War. Det er fantastisk. Nei, helt enig. Det var på andreplass på bestemmer i fjor. Nice. Hva var førsteplassen? Førsteplassen ble Red Dead. Det ble Red Dead foran God of War, og så Spider-Man på tredje. Jeg ser den. Ja. For meg ble Spider-Man nummer 1. Men jeg har ikke spilt God of War da, så... Red Dead, så da... Jeg var veldig usikker på om jeg skulle gi A Way Out, eller svarer jeg førsteplassen din, liksom, utenfor spillet jeg har prøvd. A Way Out? Yes, på grunn av at A Way Out traff veldig godt på meg. Både hvor bra spillet var, og det liksom fantastiske de har... Liksom, det er så motsatt av hvordan andre spill man kan kjøpe inne på Origin, for eksempel. Det ble jo gitt ut. EA var jo en... Så da er liksom, veldig vet hvordan EA er, liksom, de vil ha penger. Og når bare handpartner spiller basen, trenger å kjøpe spillet. Det er definitivt veldig kult, og det er veldig spill, og det er kult at du velger det. Det er respekt. Det er nettopp det du sa, det er unikt, det er innovativt, og det var derfor vi valgte litt ekstra for det. Det er litt sånn, meg på en måte. Når de kommer til spill, så er jeg veldig glad i liksom, de er litt... ofte, ikke de som absolutt alle... Jeg er som oftest veldig enig, men både i fjor og forfjor, for i forfjor var det Legends of the Breath of the Wild, så er det bare sånn noen spiller at jeg klarer ikke liksom å finne det bedre som ingen snakker om. Nei, jeg ser det. Men ja, jeg er helt enig med det samme som spiller i 2017. Veldig, veldig god spiller. Helt enig. Og Pokémon også. Pokémon var det Ina som nevnte forrige uke, så vet jeg ikke. Men det er fordi jeg nevnte det, for jeg spør noe. 2018 ble jo året jeg prøvde mest spill som kom ut samme året, liksom. Gratulerer. Jeg har ikke jobb eller noe sånt, så jeg får jo ikke veldig mye income. Men selv har jeg med meg veldig mange av de nye spillene. Og det er jo bare liksom at nesten hele Game of the Year-spill, eller liksom, er liksom fra 2018, så er det noe fra 2017, liksom. Altså, ja. Ja.
Men det var liksom, det veide tyngst 2018 på den, og det var digg. Jeg har allerede kjøpt to spill som kommer ut i år, så langt til 2019, så en gang. Yes, men ettersom at vi har Adrian mitt live her, så tenker jeg at det hadde vært gøy å få Nise-introen fra opphavsmannen selv. Ja, jeg må ta oss og prøve å huske hvordan Nise gikk. Yes. Mm. Det, og da er det klart for ny informasjon i spill. Nå fikk jo det til å høre sist at han ikke kommer hver eneste gang. Han kommer hver eneste gang. Ja, det er sant. Han bare klarer å bli helt lik hver bidrige gang. Sist vi klarte med dere, så spurte jeg om hvor Adrian hadde vært med det siste, og så svarte Mathias. Han har så vært innom et par ganger, og så svarte Øystein. Han er så vidt innom hver sending, og så svarte jeg Nise. Men, damer og dere gjør dere klare for ny informasjon innen spillet Elektronikk Dag den 16. januar 2019. Og med det sagt, så perfekt. Men etter nye abonnenter på YouTube. Tusen hjertelig takk til dere to. Ja. Yes. Takk. Yes, vi er begge. Tusen takk. Kan vi... Jeg er så dårlig på å lese, så det blir liksom Kenny Sostar, og Real Movies Shabu. Må skrive manus, Mathias. Nei, det er liksom, det hjelper ikke å skrive, jeg må lese det liksom, det er noe helt annet. Oi, men, ok, men da... Er du klar for ny informasjon innen spillet elektronikk? Nise, vet du? Ja, en ting til før vi tar Nise. Ja. Vi kårer også årets spill som redaksjon. Altså, vi slo Radio Media som redaksjon. Vi kan jo gi de folkene som ikke var her forrige uke tallen. Ja, da, men det kan som, gå gjennom ja. Alle nominasjoner, eller alle som vant en pris fra. Det kan vi godt gjøre. Kan bare ta pallen på årets spill først. Vi som redaksjon kårer da Red Dead 2 til beste spill i 2018. Foran er Way Out, på andreplass, og tredjeplassen gikk til Assassin's Creed Odyssey. Yes. Skal jeg se om vi finner denne andre sulletange-tunge tingen? Det kan jeg gjøre. Yes, og da vet du, her er det masse greier. Årets enspiller til Red Dead Redemption. Årets multiplayer gikk til A Way Out, og det ble den heftigste diskusjonen vi har hatt i radio og media. Nei, jeg går utrolig lang diskusjon vi hadde på det ene spillet. Det var kongen, jeg digget det. Yes. Og så årets start gikk til Spider-Man. Eneste prisen som jeg er uenig i den dag i dag. Ja. Årets stemmeskuespill, Red Dead Redemption 2. Åh, fortjent. Årets kinderegg var Detroit, because... Kan dere forklare Kinderegg? Kinderegg er rett og slett bare overraskelse. Det spillet som overrasker oss mest i 2020. Ok, Detroit var et bra spill, så det er jo. Årets opplevelse gikk det jo A Way Out. Og det er gøy at A Way Out fikk liksom en pris til. Ja, veldig fortjent. Årets protagonist, Arthur Morgan. Årets skuffelse. Det var jo ikke så veldig mange som var nominert denne her. Det som var veldig komisk, det var Fallout 76 og Red Dead Redemption 2 som var noe til årets skuffelse. Komisk nok, når Red Dead Redemption 2 ble liksom årets spill. Jeg håper virkelig at Fallout 2 tok den prisen, altså. Ja, det var Fallout 76 som tok den prisen. Det har blitt kanskje en litt annen type diskusjon om vi hadde hatt siden han var jo... Han har hengt seg mer på God of War, kan jeg tenke meg. Årets sidekick gikk til Miles. Miles. Ja. Miles. Ja. Her hører jeg dere ikke spille God of War. Ja, men problemet der er at
Det som er greia der er at jeg kunne ikke... Jeg var den eneste som hadde spilt God of War og Red Dead, så jeg kunne ikke overbevise gutta om alle. Jeg klarte å få et par kategorier, nei, par refri. Så det ble vanskelig for meg å selge inn God of War. Jeg ser den. Ja, det var det som skjedde. Men hvis jeg hadde fått på en annen på selge God of War, så hadde vi sikkert hatt en annen liste. Årets kunstnerisk design, det gikk til Gri. Møfløf. Yes. Ja, det var ganske så fortjent, liksom, når de andre som var... Her var jo Return of the Obra Dinn, Ni No Kuni 2, Celeste og Way Out O. Men det var Gris, det var liksom Gris var noe helt for seg selv. Ja. Årets eksklusive spill gikk til Spider-Man. Og så, det var jo på grunn av at de fleste hadde spilt det, så det var ikke så rart, egentlig. Nei, hadde jeg veldig lyst til å ha Call of God of War til vinner, men du vet... Jeg ble nedstemt, sånn er det. Ja, årets rulletekst gikk til Red Dead Redemption 2. Litt sånn bonuspris for meg der. Jeg er glad i rulletekst i spill. Hovedmeny. Detroit Become Human. Så... Var veldig, veldig kjekk i scenen. Veldig morsomt. Og vi gleder oss til neste år allerede. 9.50 blir det her. Ja, da er det liksom... Jeg håper at det blir noe like heftig diskusjon på enkelte tingene der også. Ja, det håper jeg indre. Absolutt. Yes. Nei, det var gøy når multiplayer, altså. Det, jeg merket det med Mathias, og det, jeg likte det. Yes. Det er liksom sjeldent at jeg har brent så mye for en ting, liksom. Det var bare sånn... Nei, det gikk ikke an at andre kunne få en way out på multiplayer. Men jeg angrer på én ting, da. Jeg føler jeg gikk på én taktisk tabbe forrige uke. Det var at jeg ikke prøvde på å få med deg på å kåre way out til beste story. For ja. En uke etterpå så angrer jeg på at jeg ikke ble litt mer med deg på å gå med på at way out hadde beste story. Ja, det er liksom... Åh, siden det var den beste storyen. Spider-Man. Ja, det stemmer. Det var litt slutt av way out. Fytt. Ja. Jeg må få replay av det en gang igjen. Eller jeg skal faktisk replay av det. Jeg tenkte litt over den uka her. Var liksom, jeg er enig i prisene en uke etterpå. Jeg er enig i alle prisene, eller jeg kan liksom forsvare alle prisene. Bortsett fra Weidmann var beste story, det synes jeg ikke er fortjent. Men det er min mening, kun min mening. Ja, og da kan vi gå videre til andre typer spillnyheter. Og da kan vi jo til dette her med... Ah, hva heter den der nye spillmotoren? Den som Fortnite er på og alt dette her. Hva heter den igjen? Epic Games? Nei. Unreal. Unreal Engine? Ja, men det var Epic Games. Ja, Epic Games er Unreal. Ja. Den storen, mener jeg da. Ja, men du sier... Den prøver å konkurrere mot Steam nå. Ja. Det er veldig, veldig tydelig. Og da har vi blant annet... Det der med Ubisoft, at spillet fra Ubisoft skal begynne å komme på Epic. Ja, det blir jeg sikkert. Og ikke komme på Steam. Og det er jo litt trist, synes jeg god. Ja, jeg tror jeg det... Og da kommer de... Jeg vet at... The Division 2 blir det første spillet som kommer til å gå, liksom, bli eksklusiv på Epic. Det blir ikke eksklusiv, fordi at, ja. Du har fordeles Ubisoft sin... Ja, men ingen bruker Ubisoft, Uplay, liksom, det... Vet du hva? Jeg har større sjanse for at jeg kommer til å gå over til den, enn at jeg kommer til å enda en launcher. Ja. For alle som har Ubisoft-spill har jo den installert. Før, ja. Men, de gamle Ubisoft-spillene som allerede kan kjøpes på Steam, kommer de til hvert å gjøre de utilgjengelige fra kjøp på Steam? Nei, det kan de ikke. De kan, men tviler. Så jeg husker at jeg tok og kjøpte siste gang noe ble, liksom. Men det var på grunn av musikk eller noe sånt og copyright, at det var noen spill som skulle ta vekk. Jeg tok og kjøpte liksom igjen, fordi det skulle vekk. Mm. Ja, jeg håper at ikke de gamle da, for da har man jo enda et svært julerespill, som man kan kjøpe på Steam. Nei, jeg er nesten alle utbildene på Steam, så jeg hadde ikke hatt noen problemer med de fjerne det hele. Ja, og skulle... Den bare sier vi soft. Det er det. Og så kan du bare si et spill jeg gleder meg til. Jeg også gleder meg til det. Og... Ja. Ja.
Jeg føler på at Screen kommer til å gjøre om til konsolspill igjen. Fordi at det er jo det var originalt sett for meg. Så... Kommer det ikke SS? Nei, men det hjelper jo ikke at om to år så er det fortsatt sånn. Ja, utenomvis plutselig Epic. Gjøpe helt da. Ja, det er at Epic Games bare legger ned. Ja, om fem år liksom, så det blir liksom Epic Games til nye Uplay. Bare altså, å... Uplay... Da passer du å samarbeide med Ubisoft. Ja. De har jeg tro på da. Er det noe mer som er... Du, Jon, du er jo litt oppdatert på... På det som skjer. Ja, på nyheter. Okay. Er det noe nytt? Altså, den største nyheten, jeg vet ikke hvor mange... Er noen her... Du hoppet ut, hva var det du sa? Er det noen her som står... Jeg må fikse nettet ditt. Jeg er Star Wars-fans. Jeg er Star Wars-fans. Ja, ok, hører dere meg nå? Ja, men hører dere. Altså, jeg... Og EA har jo da hatt Star Wars-lisensen i noen år, og de har jo kun laget Battlefront-spill, og så noen dårlige mobilspill. Og jobbet med et svært Star Wars. Det er det vi driker på, men nå holdt de på med et nytt Star Wars-spill. Skulle være litt sånn, jeg tror det skulle være litt open world, kanskje litt sånn større Star Wars-spill, og det er noe litt kansler. Enda Star Wars-spill blitt kansellert av EA. De har regler i det. Ja, så det er jo en stor nyhet. Og så kan vi også si at Bungie, skapen av Destiny, de har nå forlatt Activision, og nå er gått over til å være independent. Ja, det har jeg faktisk fått med meg. Det var vel utifra, jeg fikk vel det med meg i denne spilluka. Ja. Så det er mye interessant som skjer altså i bunnen. Ja, det er liksom, startet med et pang. Det er liksom, ja, det ene etter det andre, liksom. Det ene what the etter det andre fucking, liksom. Ok, og da bare for de som liker tall og sånn. I alle fall, jeg og Øystein er ekstremt glad i enkelt beregnet om statistikk. Og da kan jeg bare si at det ble lansert nesten 464 spill på Steam i fjor. Damn. Men altså, ingen liker jo egentlig Steam da. Hæ? Jeg tøyser. Men altså, jeg kan jo kaste ut en brandfakkel da. Jeg misliker PC-gaming. Ja. Ja, men det er greit. Men da kan vi jo si at Simon, han har ikke PC som han gamer på. Så Simon er jo... Med andre ord, jeg har fått en annen person i klubben der. Hei, jeg hører vi er enige om mye, vi. Ja, vi gjør det. Bare alder. Eilag, du ser liksom aldri voksen og fornuftig. Jeg er enig med Simon av Eilag. Ja, hallo, hallo her. Jeg vil ikke si jeg er fornuftig. Som sagt, jeg har en figur her. Pengene. Yes. Men, og Øystein, du er jo veldig glad i å laste ned hele Steam-biblioteket på PC-en, sant? Jeg er veldig glad i å gjøre det. Jeg gjorde det en gang. Jeg tror det er bra at du ikke kjøpte alle de 9404 spillene som ble lansert i fjor. På grunn av at det hadde 15 milliarder gigabyte. Ja, men jeg er halvveis da. Jeg kan si halvparten da. Det er liksom, hvor kunne du ikke bare tatt i terabyte? Hvor mye ble det i terabyte, liksom? Er det noe som er god i matte her? Det var 15 terabyte. Nei. Nei, 15 millioner gigabyte. En million milliarder, ikke en terabyte. 15 milliarder. Jeg har gjort det feil, ja. Det blir vel... Hvor mange blir det da? Det blir veldig mye terabyte. Ja, det blir veldig mye. Det blir 15 000 terabyte. Ja, det høres mer riktig. Det er liksom, ja. Vi satser på at det er det, da. Okay. Ja, det er enten 15 eller 150. Det er... Hva blir det da? 1.464 terabyte. Er det så mye? Hvis jeg har gjort rett. Nei, det kan du ikke gjøre riktig. Du sa 1 milliard gigabyte. Nei, jeg er 15 milliarder gigabyte. Og da blir det 9 nuller, sant? Ikke spør meg om sånn. Jeg tar 1. plassen, 10. plassen, 100. plassen.
Da er det faktisk 14. Hæ? Det eneste jeg vet er det første tallet 15. Ja. 14 million terabyte. Er det så mye? Det er så mye, ifølge kalkulatoren min. Det ble for mye matte for meg på en onsdag kveld. Det er 15 milliarder. Ok, og så deler vi det på... Og da kan jeg legge ved i alle fall at det er jo alle som har laget, det er jo ikke alle som har laget Sonic-spill som har blitt særlig godt likt. Nei. På grunn av at det er ikke alle Sonic-spillene som har vært like bra. Hæ? Nei, hva mener du? Ja, utenom Sonic Forces og Sonic 06. Det er 6, altså. Åh, 06, altså. 06, da er det. Åh. 06 er krem. Krem, det er krem. Altså, ja, har du sett det der fysikken? Har du sett det? Ja. Ja. Og så har man jo da Sonic Mania, som falt i... Det falt jo i litt bedre jord. Jeg tror jeg hadde tre spillere, eller sånt. Ja, som ble liksom laget av Sonic-fans, og det er ofte et godt utgangspunkt hvis det er noen som er gode til å oppføre og sånt, og er fan av det, så legger de mye mer kjærlighet ofte i arbeidet enn de som bare er betalt av suits og... Sitte og programmere. Og de skal jo lage et nytt. Darkling Duck. Det er ikke confirmed. De har lyst til å lage. Det hadde vært kommet når det ble det nå. Yes. Det er veldig mye som går på lyst innen... Ja. Fan, det var mye kult. Hvis jeg sier at jeg har lyst til å lage et gattepussespill, så betyr det ikke det at jeg automatisk lager et gattepussespill. Ikke? Nei, men Disney, altså akkurat i dette tilfellet, så er jo en liten selskap til Disney som kanskje står i veien for dem. Ja. Trenger ikke lage kattespill når han allerede kommer med et kattespill snart. Ja, det er sant da. Eller Kingdom Hearts 3 jeg gleder meg mest til i år. Ja. Ja. Spennende å se hva jeg gleder meg mest til. Kanskje vi får bli til senere i dag. Beste spillet av 2019 er kattespillet. Ja, jeg tror hvis vi skal liksom kåre gjennom start, så kommer det til å være liksom nominert i alt. Ja. Kinderegg og, ja. I hvert fall kinderegg. Ja, ja. Mm-hmm. Story var sikkert en veldig dyp story. Den er sikkert, ja. den tror jeg, de kommer kanskje til å lage en film om den, så... Ja, har vi hatt lag nok. Yes. Ja, men... Og tusen takk, Myr, for abonnent på YouTube. Det er liksom fytt i fader. Det er liksom... Nå blir vi populære. Det er liksom kjekt med nye abonnenter, liksom. Ja. Hjertelig. Mathias. Yes. Takk for subben. Takk for subben. Nå kan du se dårlig innhold. Nå kan du se dårlig innhold neste abonnent. Ja. Nei, jeg kjenner ikke at folk abonnerer på denne kanalen. Nei, ikke. Ja, altså, det er koselig kan den er, altså. Det er veldig dårlig, liksom. For kanalen, at vi driver og sitter her. Hvorfor gjør det dagens driver dere av på der? Det er koselig å sitte og holde på i mange timer, altså. Jeg tenker at hvis du er veldig stulten på en, tre, og god tid, så kan du jo på en måte... Da har du et par caster i løpet av året. Sånn er det bra. Men bortsett fra det, så er det ikke mye bra innholdet. Det er helt enig med andre annet. Wow. Nei, altså, dette her er ganske koselig kondene våre putter på i bakgrunnen mens du tar og holder på med ting. Hvis du liker folk som prater som om de er fulle, så forhold det. Ja, jeg vil si en ting da, det er jo at det er veldig dårligere. Altså, vi sitter og sier, hei, ikke abonner med oss. Yay. Nei, men det er en ærlighet var det lengst jeg har gjort. Ja, det er godt poeng. Klarer vi null abonnenter i løpet av 2019? Yay. Yeah. Ja. Da har vi klart 3 abonnenter da, i løpet av 2019, da, så... Ja, men goalen var jo å gå nedover. Eller gå i null, ja. Nei, det var at total subscriber-kanter skulle gå til null. Det var liksom noen av søvnene med flere millioner og sånt. Vi har at vi skal gå nedover. Vi har en ting som jeg synes holder bra kvalitet på den radioen.
YouTube, og det er julekalenderen vår. Den var jo decent, den var meget innenfor. Ja, så hvis dere skriver i kommentarfeltet at dere er abonnert på grunn av den, så er det godt. Dere kom inn den siste dagen, og sa, hei, hvor er lyden? Ja, det er litt som... Det er noe annet, eller ja. Men for så vidt riktig det. Du har et poeng, du har et poeng. Jeg ser den. Yes, nei, men den var konge. Det mener jeg faktisk. Skal seriøst snart. Ja. Og når du mener det, Reinald, da er det bra, Reinald. Og da, vet du hva? Vi har vel faktisk... ikke en jingle til den heller, så det er jo flotte greier. Rett og slett, ikke julens, men da ukens rym. Ukens rym. Rym. Yes, og i dag så skal da Øystein, han skal komme med en ting, som alle med skal ha en liten kjapp anmeldelse på oss. Jeg sier en ting, og det er at jeg glemte å spørre Øystein hva han skulle anbefale, for det her skal jo egentlig være kjent, så nå blir en på spark i anmeldelse. Ja. Yes. Det er ingen som spurte meg om hva jeg skulle gjøre. Og derfor sa jeg ikke videre. Nei, okay. Alt, det går bra. Ja, jeg bare skrev det i beskrivelsen til eventet. Men jeg vet ikke at folk leser det. Neida, men vi må bli flinke til å dele den her rymmen bortsett av det, så... Nei, jeg leste den, for jeg var sånn jeg fant ut at jeg skulle ha den. Ja. Så ja, jeg har planverk faktisk, tenker jeg også å gjøre sånt. Så jeg i dag, alle oss, liker jo å gå på... Så planen min er at vi skal rymme litt på kinoopplevelsen. Altså, ikke direkte filmer, men altså det å gå og se film. Det er dagens rym. Så ja, var det sånn at jeg skulle begynne med det selv, eller skulle... Det er både positive og negative sider med reise på kinofilm, altså reise på film. Kanskje den største negativiteten er at du må faktisk gå på kinoen. Det er jo da noe du ikke må gjøre med. Til gjengjeld så får du jo mye bedre lyd. Mye bedre lyd, mye større skjerm. Filmen er mye større til og med i forhold til hjemmeskjermen, så får du ofte det. Og så er det at du ofte kan unnskylde deg litt mer, så at du ikke trenger å reise. Altså, hjemme må du reise liksom på det frem og tilbake for å få litt snacks, men du kan lett kjøpe på. Så jeg gir kinoopplevelsen da 8 av 10. 8 av 10, altså? 8 av 10, kategorier. Mm. 80 jenter av 10 kuer mulig. Yes. Og da, videre, så tar jeg bare unna denne her spreadsheeten. Og da, Simon, din tur. Jeg liker å se på film. Og jeg liker å se på film på et skikkelig svært lerret. Og jeg liker hele kinoopplevelsen med kiosk og sånt. Det synes jeg er kult, men det er jo som jeg sa. Man sier, du er litt fysisk, det er litt dyrt. Du går glipp av filmen hvis du må pisse inni der, for eksempel. Sånne små ting trekker ned. Og så må du se filmen sammen med andre folk, og det er ikke alle som liker det. Noen vil stelle deg inn og se film. Så... Det er fantastisk. Kun det å sitte og se film på det stort lerret med din glid, det er fantastisk. Men det er noen sånne små ting her og der som trekker ned. Hvor ender vi da? Jo, vi ender... som er på en sterk oddball. Yes, 8 kattepisser og 10 kattepisser der, altså. Ja. Og da går jeg videre til meg selv. Og det å gå på kino, det er jo ganske så koselig. Jeg har en veldig fin tradisjon, og når det er en ny Star Wars-film på kino, så går en kompis av meg som heter Kristoffer alltid på kino. Og se på Star Wars. Det er en veldig koselig tradisjon. Og så hvis det er filmer som jeg har gledet meg til hele tiden jeg har hørt at den skulle komme, så er det jo veldig, veldig ekstase å gå på kino, for eksempel, som det var med Fantastic Beasts 2 i fjor.
hadde bestilt en måned i forveien, og det er forskjellig sånn. For det var premieren. Så det jeg har ikke så kjekt. Hvis du har en driteplass, så blir det litt mindre kjekt. Så det kommer ikke helt opp i det øverste. Og man er veldig avhengig av hvordan folk rundt deg er. Så det finnes jo bak, ved siden og foran deg. Og da kan jo det fort trekke ned opplevelsen også. Så lander jeg på en ja, moderat 8 av 10 kantspuster. Leander, hva synes du om å gå på kino? Kino er faktisk en av favorittingene mine. Jeg synes det er... Jeg digger bare, altså... Når jeg skriver en film, så kan ikke jeg gå på sånn der... Kan ikke gå på sånn gratis nettsider, altså. Fordi at jeg skal ha best kvalitet hvis jeg ikke har bra kvalitet. Jeg føler jeg at hele filmen blir ødelagt. Ja. Og jeg trenger god lyd med, ja... Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er så deilig å sitte og se på en film som er dritbra kvalitet og har skikkelig god lyd. Der det bare vibrerer i ørene, liksom. Ja. Og jeg digger på kino. Jeg føler liksom at nesten hvilken film jeg ser er bra når jeg går på kino, men det har nok noe med at jeg ikke har sett så veldig mye kino. Men, jeg føler at når jeg ser en god film, så er han veldig imponerende på kinoen, men Ima, så blir det mye kjelligere. Sindre? Det er ikke deg nå. Nei. Mm. Men ja. Jeg synes bare kino er fantastisk. Det er ikke mer... Det er ikke så mye mer jeg kan se. Mm. Yes. Men hva er karakter blir det på da? Jeg tror jeg faktisk må gi en 10. Yes, det blir en 10. Og Marlo? Jeg elsker kino. For det så er jeg er så heldig at morfaren min, han jobber i filmfestiviteten. Han kjører kjendisene fram og tilbake fra festiviteten. Så da får han sånne der en, gratis billetter til kinoen. Så hver gang jeg skal se på kino, så får jeg jo sett gratis. Så det digger jeg, og så er det... Gratis da, mor min betaler. Og så er det da, som sagt, at det er jo premium quality på lyd, bilde, alt. Og altså, du får en helt unik opplevelse enn hvis du hadde suttet hjem og sett på PC-skjermen, liksom. Ja. Så er det jo... Og du kan jo liksom ha med deg venner og sånt også. Altså du kan jo se på film hjemme med venner også, men jeg føler liksom det blir litt annerledes når du er på kino, for det er sånn alltid etterpå så liksom diskuterer du med kompisene dine liksom bare, ja, hva, bla, bla, ja. Jeg tror jeg vil gi til kino en 10-år. En 10-år der, altså. Og da, Sindre, hva er det? Jeg likte hvordan Rande bare snek innan for han var en bortsett. Ja, men når han skryter, så måtte jeg liksom... Følge opp? Ja. Sånn at jeg ikke blir misunnelig. Ja. For eksempel, du, Eisen, du kan si... Ja, men også, jeg tjener masse penger, og jeg kan kjøpe billetterne selv. Ja, men det er fortsatt ikke glad. Ja. Men da videre, Sindre, hva finnes du om å gå på Jeg synes det... Jeg synes det er veldig lett å holde fokuset på filmen. Det er ikke så mye annet som forstyrrer. Store skjerm, gode lyd og... Det blir ikke det samme å se på filmen Hima. Hima så har man... Det blir...
Det blir mye kjedelig å sitte for en dataskjerm og se på en film i 2 timer, men i kinoen så glemmer man ut siden. Ja. Hva skal jeg gjøre da du gir det? I kino? Ja. En 6-år? Yes, en 6-år der altså. Og så går vi rett og slett videre til Adrian. Hva synes du om det? 6-år, 6-år. Nei, jeg synes om å gå på kino. Sitter. Jeg går i 6-år. Ja, 6-år, 10. 6-år, 6. Ja, det er det jeg hadde mistanke om, skjønner du? I rym så kjører vi en skala fra 1 til 10. Ja, men jeg har hatt så mye fravær at jeg har droppet ut. Ja, ja, men det er dette jeg sier. Ja, riktig. Ja. Men, sånn så jeg... Jeg stanser. Sindre, det varierer. Sindre. Ja, men jeg er fortsatt på Sindre, han har gitt en skål. Jo, han har 10 av 10. Ok, han har 10 av 10, altså. Yes, ja, Adrian. Det varierer veldig lite på hva filmen går til å se. Hvis jeg ser en sliten, dårlig film, kino egentlig litt verre å gå på enn å sitte hjemme. For hvis jeg sitter hjemme, så kan jeg ta oss og preke shit om filmen med vennene mine. Og da går det mye holdende. Akkurat så jeg tok seg gjorde min film, setter Barbarians fra, hva var det, 1987 eller noe sånt. Ikke så alt for viktig. Det er en... Det er ikke god film. Men det er himmelig morsom når du kan ta seg på ikke shit. Men om du er i en kino, så kan du ikke ta seg gjøre det. Og da bare går folk... Shhh! Må skjønne å snakke på! Det er mer det Kristoffer pleier å si til meg når jeg går her og går på kino. Hold kjeft, Mathias! Ja, men kanskje du burde ta oss... Du ikke snakker på kino da, Mathias? Hm? Nei. Nei, ja, ja. Men det som er ganske greit, det er mørkbroden. Det er god lyd. Og det er faktisk, hvis du er tidlig ute, eller du går på Kamikino, så kan du faktisk ha veldig god pengeplass. Hvis du er på Kamikino, så kan du ta og skaffe deg midtraden. Og det er sånn, jeg tror det var 1,5 meter med pengeplass, og det burde holde til alle. Kan du kærme i kino? Ja, kærme i kino! Okay. Jeg har tenkt seg et kopper i kino, men han er... Tror du det kaltes kærme i kino? Ja, det er kærme i kino. Ja, og det er det. Og det er Kopparvik i... Nei, Kopparvik i kærme kommune. Ja. Og bare kalles det kino i motsatt glede. Det som er cool... Det som er gøy med å gå på kino, da, hvis du tar oss og drar med deg venner, og du tar oss og... Snakke når det er Marvel-filmer, og ta oss i shitpost med all Marvel-comics-knowledgen din med en annen fyr som kan alt om Marvel-comics. Da er det gøy. Ja. Så uansett, kinoopplevelse varierer, kan gå fra en 5 av 10 til en 10 av 10. Yes. Så lander på da? Lander litt på 3 der, liksom? Sånn på... Nei, igjen, det varierer om det er en god eller dårlig film. Ja, men hvis du... Nå sier jeg et gjennomt. Siden jeg ofte går og ser filmer jeg liker, så vil jeg sagt at det er 8 av 10. 8 av 10. Det har gått en del. Jon Edvard, du er The Last Jedi her nå. Ok, jo, altså, for du ble snakket om at det er så gøy å sitte og snakke. Og jeg er veldig glad i kinosaler, jeg er veldig glad i god lyd, jeg er veldig glad i gode seter. Det eneste jeg ikke liker med kino, det er de... andre mennesker. Ja, jeg har det samme problemet. Ja. For jeg elsker å sitte og se på en film og virkelig å kose meg og høre på stemmeskuespillerne, høre på musikken til effektene, og så sitter det en kid 2 meter foran og sier «Mamma, jeg vil på do!» Kan jeg vet hva, nei, da går du på do selv, eller så tisser du ut, vær stille, jeg ser på film. Den kjenner jeg til. Ja, det er så bra hver gang det skjer, det er bare så svaret, da går du og pusser på noe, yes. Jeg ser på film. Så når man ser på film, og er på kino, så gjør man kun det, da gjør ikke man noe annet. Jeg kjenner ikke at folk kan gå på do når de ser på film. Det går ikke, du må få med deg alt. Kan du spille bare i 5 timer? Da går du ikke på filmen. Hvorfor var det så lenge? Denne er med i lagen nå. Hvis du ser Harry Potter
Potter del 1 og 2 i 1. Ja, men det er jo ikke en... De visste så... De visste jo en års mellom. Og jeg tror ingen har satt og ventet, for da er det enda mer enn 5 timer. Nei, er det det? Det er ja. Okay. Nei, men... Det er det, klart. 5 timer. Ja. Men hvis du har satt i kinosalen mens du ventet på del 2, så er det greit å gå på do. Og det er også lov til å ta matpauser da, faktisk. Og spisepauser. Det er det matpauser her. Ja, og... Så, fuck. Yes. Men ja, Jon Edvard, hva synes du all in all da, om kino? Nei, jeg mener at på kino, se film på kino, gi kino den oppmerksomheten den trenger, og jeg gir det, ja. Litt trekk for menneskene, morsom på det. Ja, det er liksom... Så hvis det er en kinosal, så du bare sitter helt alene i, så det er en luksus, da. Du kunne... Da er det perfekt. Da er det perfekt. Da vil du komme på kino her jeg bor. Ja, fordi det kommer ikke, det bor ikke noe der, derfor. Det er fordi at ingen er på kino, og hvis du venter til en av de senere sendingene, så er det nesten tomsal. Det er jo ikke... Ja, men det er digg. Det er dritdigg. Det er så bare, så lenge du ikke er avhengig av at du kommer på premieren, så kan du få, liksom... Altså, du kan få hele mitt rad, hvis du vil, liksom. Å, nei, jeg kan gjerne se han en uke etter han har kommet på kino, så det er helt greit. Eller to uker, eller tre uker, eller fire. Mm. Ja, da skal du flytte til Sogn og Fjordane. Nei! Ja, men det tar jo bare, du bor i... Rundt til Bergen, og tar bare sånn 4 timer. Åja, ok, da er det. Jeg kan bare kjøre der på hver gang jeg skal på kino. Ja, ikke sant? Bare 8 timer tur og tur, sånn. Det er jeg. Fantastisk. Ja, så heldig er jeg at jeg får lov til å gjøre det. Ja. Det er sånn i yrket ditt, liksom. Det er ikke altså velkommen i Sogn og Fjordane. Yes, men nå fikk kino en samlet skår på 8,9. Yes, det er ganske så bra det. Det er liksom... Folk og kino, altså. Yes, folk og kino. Ja, det er en ting. Det er en ting å gå på kino. Det er en ting. Heldigvis. Yes. Og da... Nå skal vi putte den der favorittjingle til Mollo, som han er så glad i. Han blir alltid så glad når han skal spille av den. Det er liksom... Han bare sitter... og jubler inn i seg. Mm. Det er liksom jippie, tenker han nå. Nå blir jeg glad på grunn av at nå skal jeg ha spillmuren! Så god fornøyelse. Nei. Yes, og da, Jon Edvard, jeg tror jeg sendte deg inn, veldig. Det stemmer. Du sendte meg opp til flere meldinger, og så var jeg dårlig til å... Ja, det er helt elendig, faktisk. Ja. Noen av de brukte de flere... Nei, det er meg. Du har spørst hvor man sender en melding, da. Det er litt som deg i Snap, Øystein. Ja, da... Han var like dårlig på å svare på Messenger som du var til å svare på Snap. Nei, jeg er dårlig til å svare på Snap. Ja, så... Hvis du sender meg Snap, så kan jeg nesten garantere at det er 2 måneder til jeg ser den. Jups. Så hvis du har tenkt å sende meg bursdaghilsene til meg, så må du sende det liksom i oktober. Eller skal du... Går det å se Snap 2 måneder etter? Jeg tenker ikke du tenker sånn at... Tenk hvis du sender meg happy birthday på Snap, kanskje jeg skal sjekke. Ja. Ja, så lenge du ikke... Altså, så lenge du sender den private, så blir det lagret til å se den. Du må jo bare ikke lese Snap. Du er kjempefornærmet, for ingen sier gratulerer med dagen til deg. Ja, ikke sant? Altså, ingen husker
Jeg er utenom på Facebook da, der er det jo folk som gratulerer, og det er jo en av de mest normale. Det er mer normalt å ønske, selv om hvis du bor i samme huset om noe, så tar du heller å skrive gratulerer med dagen, i stedet for å gå opp en trapp for å si gratulerer med dagen. Jeg vil bare si en ting da, søsteren min har faktisk fjernet det, fordi at hun føler at det er bedre hvis folk husker bursdagen. Hun har liksom det krevet at folk husker bursdagen hennes for å... Og så er det jo bare klart at folk som ikke har snakket med på flere år, liksom bare, åh, gratulerer med deg igjen! Men nok om bursdag, vet du hva? Jo, Nødvær, har du et spill du vil ta og anbefale for oss? Som, ja, Leander. Mathias, gjerne kjører ordentlig direkt. Ja, det, jeg skal prøve. Nei, ja, for du spurte om jeg kunne anbefale et spill, og jeg tenkte gjennom, og jeg kan jo anbefale kjempe mange spill. Spill som dere har hørt før, men jeg tenkte å finne et litt indie-spill som jeg er veldig glad i, som ikke så mange har spilt. Og det kom ut i fjor, og det heter Mulaka. Har dere hørt om det? Nei. Mulaka, det er til, det er i hvert fall til, jeg skal sjekke, det er i hvert fall på Nintendo Switch. Ja, alle har Switch, ikke sant? Ja, men det er fantastisk. Det er på Steam også for øvrig, hvis dere ønsker det. Kommer ut i februar i fjor, og minner... og minner veldig egentlig om sånn type PlayStation 2-era adventure-spill. Ja. Hva kallte du det? Malar? Minner jeg nesten litt sånn type Jack and Daxter og sånne type spill til PlayStation 2 enda. Jack Daxter, nice. Altså, det er et indie-spill, det er ikke så veldig polert, men det er veldig charmerende spill. Så jeg vil anbefale, det er sånn type, jeg tror det koster, det er kjøpt til 80 kroner på en Nintendo Switch, liksom. Er det 3D-plattformer? Altså, jeg vet ikke om jeg vil kalle det en plattformer. Det er plattforming i det, men det er liksom type plattformer, litt action, litt combat. Okay. Jeg likte den grafiske stilen. Det er veldig simplistisk grafisk stil. Nydelig. Det er liksom, ok, såpass. Ja, det er bra. Ja, det er litt gøy, du. Mathias. Det vil jeg anbefale til dere. Ja. Nice. Ja, det ser bra ut. Skutt at jeg får meg Switch. Mm. Herlig. Altså, men de er jo også på andre konsoler også, tror jeg. Så det er jo gjerne bare å prøve det, hvis det blir det. Yes. Jeg tror jeg legger til at ingen av vennene mine på Steam har, eller ønsker, eller noe som helst til å spille det her. Buh! Så jeg hadde tenkt at, og jeg har jo noen venner på Steam, det er 18 online nå, altså 23 offline, og flere av de har jo evig mange spill. Jeg vil bare rette på at jeg har det på Espen nå. Og jeg vet at du har meg på denne liste her, men du har fjernet meg, så... Ha, du løy! Jeg hadde plukket det. Du vet en morsom ting, vet hvordan du kan... Fordi at du får jo ikke vi blokkert på Steam, men det eneste er at hvis du er høyt opp level 2 og er på topplista til folk, så dukker du ikke opp der hvis du blokker. Ja. For hvis du har han som venn, han som blokker deg, så vil du fortsatt se han som han er vennen din, bare at du vil... Jeg tror du vil se han offline hele tiden. Ok, så da får alle vennene mine offline hele tiden? Ja! Nei, Mathias, det er bare det at jeg ikke spiller. Burn! Skal jeg også sjekke min venner litt om hvor mange som er? Ja, men blir enda flere venner, tror jeg har mange venner. Yes. Jeg har 44 stykker fra online. Mm. Og jeg har heller ingen. Men det er ikke kvantitet jeg går på. Det er kvantitet når det gjelder venner. Og, ja. Men det hørtes jo veldig interessant ut. Og prispressen var jo greit. Så jeg synes vi bør ha med oss dette her i bakhovet. Og gjerne på Steam-ønskelisto. Er det togisk lyst? Og ligger jo i spillmuren, og da kan det godt være at det plutselig er noen som spiller det. Og da hører jo de sender deg en melding på det, at hei du, nå tar jeg spillet. Fantastisk, det anbefaler jeg, det er veldig kjekt og koselig. Og. Og da, sånn, siden vi bør ikke ta at alle tar å argumentere for, ja. Men det var jo ganske god stemning generelt på det, så det er jo greit. Jeg bare tenker at...
en person som kan så mye om spill, så bare tenker jeg at, du sammenligner med Jack Daxter, så jeg bare tar ditt ord på det. Ja, mange takk. Takk for det. Yes. Yes. Det er et fantastisk spill, så det... Epic Team Guitar spiller Rocket League. Ja. Yes. Det er veldig viktig å bare si alt som står på... Ja. Friends and chat og... Ja, men da vet du hva, da skal jeg bare ta og overlate... Det blir litt lagt å gå helt til Oslo. Nå er det, nå er det meg, ikke det? Bare, ja, at du bare tar over når jeg legger... Nå er det meg, nå er det meg i Spielberg. For da har vi anbefalt spill i dag. Så, yes. Har du fått det? Det har jeg. Så det er veldig... Det har jeg ikke fått høre mye på i dag, siden vi har mye annet å gjøre på ukens tema. Men jeg tenkte at siden vi har en blodfan av God of War der, så tenker jeg at jeg skulle ikke til å få lagt til Spielberg selv. Så da tenker jeg at nå får jeg ekstremt god hjelp til å argumentere for at dere som sitter på God of War-gjæret skal teste God of War i løpet. Så da vil jeg gjerne legge til God of War i Spielberg. God of War 2018, presiserer det. Ja, det er en viktig detalj. Yes. For det heter vel ikke God of War 4, det heter bare God of War. Åh, men nå hadde jeg tenkt å kjøpe det andre. Det som er med meg er at jeg har gode minner fra God of War 1, 2, 3 på PS3, men du sier jo at du er fan av God of War 2018 uten å være fan av de forrige spillene. Det er jo litt av greia her. Det er jo selge dette spillet for disse to som sitter der med PlayStation og sitter på God of War-gjæret. Så hvordan skal vi på en måte, hvordan skal vi gå fram? Det som er mest viktig å si er at historien i God of War 4 har veldig lite med de forrige spillene å gjøre egentlig. Det du trenger å vite etter oss, han har opplevd mye. Utrettet av gresk mytologi. Han har vært en veldig voldelig fyr og har gjort mye. Galle etologiens verd, og så møter du han etter dette har skjedd, og resten blir forklart i spillet, egentlig. Han flyttet til Norge. Ja, stemmer han. Men alle snakker engelsk, ikke spør hvorfor. Det er sant. Nei, så vet jeg ikke hva mer. Gameplay er jo helt nyttig for alle som var i et løgård for å spille det. Men i hvert fall jeg, så jeg vet ikke om du er enig med det. Jo, nei, det er helt nytt gameplay. Ja. Og jeg må selge litt dette for Øystein, dette her er jo, gameplay er jo sås, bare at det er et spill som ser pent ut. Oi, hofta. Har du ikke spilt Dark Souls 3? Nei, det ser ikke pent ut. Nei, da har du ikke sett Dark Souls 3, altså. Dark Souls 1, 2, 3, forferdelig ut, men... God of War er mer fargerikt enn Dark Souls, altså. Men altså, det viktigste spørsmålet, har dere spilt Bloodborne? Nei, altså... Han sitter etter Placer, svarer nei. Ja. Men ok, går vi videre. Ikke Bloodborne nå. Neida, det er egentlig bare vanskeligstiden som gjør at jeg ikke har spilt. Men, og lukken, jeg liker ikke så godt lukken på det heller. Men vi skal prate mer om FromSoft etterpå. Men ja, det er jo... Enig. Ja, det er ingen hemmelighet at jeg synes at det var årets story i 2018. Også er det reisen, den er veldig personlig reisen. Mm. Også årets sidekick, masse gode sidekarakterer. Og så er det sånn at Thorin i God of War, han er både veldig bra og samtidig er veldig original. Det er en historie som du ikke kan, du klarer ikke å si han i flere andre spill. For eksempel Spider-Man, så kunne du sagt i begynnelsen gjettet det frem til hvordan plottet kom til å gå, og så hadde du sikkert 50% i hvert fall rett. Det var det jeg brukte som argument mot den storyen. Mot at du skulle vinne pris. God of War, uansett om du kjenner God of War eller ikke, så du kan ikke gjette historien. Fra begynnelsen til slutt, så er det overraskelser, men det er overraskelser som gir mening og så logisk for historien. Synes jeg. Nei. Så det er fantastisk god og interessant historie, og bare, ja, skal vi si, hvis du kun tar historien, så var det vel en 20 timer. Jeg vil si det var perfekt lengde på spillet uansett, for det var. Ja, helt enig. Jeg sa det forrige uke at jeg er veldig glad i sånn 15-timers spill, og God of War er sånn litt
lenger, 20 timer pluss minus 4 timer. Ja, og så er det gjerne, men hvis du ønsker at det skal være 30 timer spill, så er det jo med alle sidequests og alle historiene. Absolutt, absolutt. Men jeg vil si kanskje den største stjerna i spillet er vel egentlig verdensbyggingen. Ja. Det å bygge en verden som sitter så, som føles, altså at det er så godt sammen som den gjør. Det blir sånn verdensbygging. Og ikke minst et spill i 2018, som det var i fjor, som har en stor verden, og som ikke trengte DLC nytt etterpå. Meget godt poeng. Det er også veldig befriende. At man bare sier, full pris, dette er en komplett spillpakke. Ikke ingen DLC. Mm. Ikke fordi at jeg ikke liker DLC, men det handler om litt sånn, man kunne lagt en DLC for å tjene mer penger. Og ikke gjort det. Enig. Da kan vi ta oss og stille spørre de to som sitter på Galvoli-gjæret. Jeg blir mest spent på Øystein for og mot God of War. Altså, grunnen til at jeg har hatt på gjæret er egentlig mest fordi tid. Jeg er veldig gira på å spille det. Det ser veldig kult ut. Jeg har spilt noen av de gamle God of War-spillene. Mest God of War 3. Så jeg har jo vært borte i serien, og vet jo at det er kult. Jeg har jo sett litt på hvordan det ser jo nydelig ut, og ja. Må nesten bare stole på storyen også, bra. Du har sett det på gang, du har sett det på gang, jeg ser at det er Souls-inspirert. Og da må jeg bare ta og si at jeg har jo hele tiden vært mer, liksom mer gira på Red Dead 2. Og i dag så blir jeg enda mer giret på Red Dead 2. Det heter snakk om mer Red Dead 2. I hvor? Av hvem? Ja, jeg hørte på en gammel stream da de tok og snakket om det. Liksom. Okay. Så jeg ble helt. Du ble helt fast. Ja. Hvorfor skulle du det for? Fordi at han har spillet noen spill. Ja. Du kan ikke ri i God of War, men du kan padle. Det er nesten. Det er nesten sånn. Ja, men det, Mathias, du er glad i fargerik og penespill, og du er enig at God of War ser pent ut. Mm-hmm. Det gjør det. Det gjør det så absolutt. Så. Ja, men vi kan. Jeg var veldig nysgjerrig på dere to, for forrige uke så pratet dere masse om at dere var giret på å teste Red Dead. Så nå var jeg bare giret på å høre hvor er det egentlig dere ligger i Gastoa. Men Øystein, du sa du hadde spilt God of War 3, det visste jeg faktisk ikke. Og du sa at det var på lista, men at det er andre ting som var fra. Ja, det er egentlig ting som kjøper på når det var på Black Friday-tilbud for nesten ingenting. Problemet var at da ble det Spider-Man i stedet for. Og det var ikke akkurat et feil. For det var jo også et fantastisk spill. Ja. Nei, men det er greit. Skal vi på en måte legge det? Skal vi si at det er greit? Ja. God of War har lagt dere spillmøl. Hvis ikke noen andre har lyst til å si noe mer om God of War, av dere som ikke har pratet. Ingen sier noe, da tror jeg vi er greit. Men det er greit, da God of War har lagt dere spillmøl, og hva heter det andre spillet? Mulaka. Ja. Mulaka. Yeah. Ja, det er greit. Da har vi tatt en kjapp spill med det her. To fått to nye spill i yes, spill. Og da, du kan bare fortsette å snakke på grunn av at nå er du sikkert har planlagt i lang tid siden forrige cast eller noe sånt. Ja, jeg har ikke planlagt så veldig mye egentlig, men jeg har i hvert fall satt opp disse listene som jeg etterlyste at vi skulle gjøre. Ja. Så jeg har jo litt sånne såkalte orgies-pauser å ta, så hvor mange er det som har laget lister i dag? Jeg har laget lister! Jeg har laget lister! Det høres veldig bra ut. Har du tatt film og serier sammen, eller hvordan har dere gjort det? Jeg har delt opp i kategorier. Tar jeg spørre hans lister? Har du ikke følt med? Nei. Du sa jo at du skulle lage. Det liksom, du sa jo på chatten tidligere at du skulle lage. Liksom. Da deler vi opp da. Lista til deg, Kaja. Nei, det er påfølgelig råd. Hva sa du?
Du får bare henge med. Du får ta det på sparket. Ja, nettopp. De som kommer på ting underveis kan du bare skrive ned, og så ta det på sparket, skyte inn ting. Vi deler da ukes tema opp i to. Vi tar popkulturåret 2018 først. Vi pratet om spill forrige uke. Nå kjører vi filmserier. Hvis noen skyter inn noen bøker og diverse tegneserier, så er det selvfølgelig det lov. Kan ikke bare en av dere som har en liste klar starte på den? Så kan jeg... Skal jeg starte? Ja da, bare kjør i gang. Det høres ut som en god plan. Ja. På filmer så har jeg... Jeg har ikke skrevet i rekkefølge, men de er fra 3-5 i hvert fall. Det, altså, de gitter. Jeg har ikke plassert dem, for det er klart. Men i hvert fall, på liste så har jeg Avengers Infinity War. Bumblebee, Fantastic Beasts, The Incredibles 2, og Black Panther. Det høres ut om alle filmene du egentlig har sett på Genoa. Og så var det jo sånn at hva vi gleder oss til i 2019. Ja, men det kan vi ta seg etterpå, på grunn av at det først fokuserer på da, filmer vi har sett i 2018. Yes. Ja, det er de filmerne jeg har sett på 2018. Ja. Leander, klarer du å komme på i hugge filmer fra 2018? Jeg trenger litt tid. Ok. Jeg kan gå neste hvis ingen andre vil. Ja, du kan gå neste. Da var det filmer i 2018, sant? Jeg vil si det var veldig mange gode filmer også i 2018. Avengers Infinity War er kjempebra. Spider-Man Into the Spider-Verse likte jeg. De utrolige to, Deadpool 2. Og så eksempel på en film som egentlig kun er gøy på kino, kanskje, tror jeg, på grunn av det er god lyd, og det er bra. Og så vil jeg også si at den mest skuffende filmen for meg i år var Black Panther. Jeg synes jeg kan være enig litt der, egentlig. Han var litt for kopi av... Altså, jeg så det så ut som at det var egentlig bare... generasjonen av Ant-Man, liksom. Altså, ja, det skal jeg si med Black Panther, det er en god film, men han ble overhypet. Fordi den er ikke topp 3 MCU-filmer, men folk fantastisk utrolig bra, og det synes jeg ikke. Jeg synes det var en god Marvel-film, men det var ikke noe ekstraordinært. Synes jeg, da. Ja. Wakanda forever nå? Nå. Rejected. Ja. Serien, skulle vi ta det etterpå, eller skulle vi ta det nå? Det kan vi ta etterpå. Okay. Yes. Sindre, du hadde vel noe lista du om? Ja, men... ja, jeg fikk litt nytt informasjon i chatten på Discord også, så... Men teller serier med, eller er det bare filmer? Det er både serier og filmer, men kommer du på noen filmer ifra 2018? Ikke filmer. Ok. Ok. Leander, klarer du nå å skuffe? Jeg prøver å komme meg på internett nå, men... Jeg trodde du var på internett siden du snakket med oss. Ja. Det trenger ikke være filmer som... kommet, men som du så første gang, ikke vi har. Ja, jeg trenger bare litt tid. Om å tenke på nytt. En til. Jeg prøver å lage lister, skjønner du. Yes, ok. Ja, men jeg kan ta det, hvis ikke. Ja. Jeg har da Marvel Infinity War. Spider-Man Into the Spider-Verse. Venom. Ja. Og Deadpool 2. Ja. Deadpool 2 fikk jeg... Jeg er jo aldri på kino, så Deadpool 2 har jeg enda ikke sett, men jeg håper på å se den etter hvert. Ja. Det bare kom, liksom, og så... Ja. Plutselig så var han der, og så hørte jeg at han hadde sett den på kino, og så... Jeg går ikke på kino alene. Ikke jeg heller, det gikk jeg ikke. Det er liksom det er for trist å gå på kino alene. Det blir nesten mer ensom av å gå på kino alene enn å... Mere hjemme alene. Ja, enda liksom, ja. Og så har du en kino, så har du besiktet av deg, Mathias.
så, Adrian, er du enda med oss? Ja. Yes, filmer som du så? Filmer som jeg så, det er litt mer vanskelig, for jeg levde mer eller mindre under en stein i hele tiden jeg så så vidt serier eller filmer. Men det jeg så i hvert fall var jo Marvel-filmene, og det får jeg si at jeg, Ant-Man & Wasp, gøy å se, og det omtrent alltid husker. Ja. Yes. Ja, det var litt skurken for meg. Ja, Leander, har du klart å gjøre deg klar nå? Jeg trenger litt mer enn to sekunder. Du har fått litt mer enn to sekunder. Ja. Det er en til, og sånn er faktisk... Da hopper vi, bare la dere opp litt nå. Det skal få lov til. Ja. Nei, da får jeg smink. Jeg har ikke sagt. Yes, og jeg har ikke sagt. Hvem vil gå først? Kan jeg gå nå? Den er grei. Filmer som jeg har sett i 2018. Det er liksom... jeg tar det fra fjerde plass og opp til... første, og da kan jeg bare legge, sånn, femteplassen har jeg ikke, der har jeg femteplassen, det har jeg mer som en honorable mention, på grunn av at jeg så han på 4D. Hello. Eller 4D, faktisk. Hello. Mission Impossible 6, den så jeg på 4D. Men, eller, den heter ikke Mission Impossible 6, den heter jo noe annet. Ja. Hva er den heter igjen? Ja, ikke jeg heller. Nei, ikke sant. Jeg husker bare at han var på prekestolen, blant annet. Ja, prekestolen, ja. Mission Impossible på prekestolen, yes, den er grei. Yes. Og så... på plass da, så har jeg Finding Dory på engelsk. Det er liksom, jeg har både sett den på norsk og på engelsk. På norsk så måtte jeg... Gammel film? Du kjører inn en gammel film også? Ja, det er vel fra 2017. Ja, Finding Dory. Ikke 16 år kanskje, men nei, det får gå da, det får gå. Jeg fikk aldri sett den på kino. Nei. Men... Jo, Finding Dory. Så jeg fikk... Jeg rota meg etter hvert, i alle fall. Og så så jeg jo på den som er på tredjeplass, rett og slett Skjelvet. Det er en film som jeg er så forferdelig glad i. Mm. Jeg likte litt, ja. Jeg som bor i Oslo, kjenner du deg igjen fra noen plasser når du ser Skjelvet? Jeg kjenner Skjelvet, og jeg har kalt det da for en film uten slutt. Så. Ja. Men det er i alle fall min tredjeplass, og min andre plass er De utrolige. Her er vi litt mer på nett. Den er stor, ja. Ja, den stor koset jeg meg på kino med. Det var jeg og... Kristoffer Mollo Gundersen som så den. Så var dessverre den andre på kino. Der jeg fikk latterkrampe selvsagt i kinosalen. Var det jo gøy? Nei, det var ikke gøy. Og mer som er på som Mathias Lea kan... Folk bare tenkte at det var psykopat, som at det, området jeg fikk latterkrampe på, liksom. Ferd mot dø. Det var liksom perfekt. Jeg er jo alltid koselig. Ja, det er perfekt. Det er helt enig. Den skulle jeg gjerne sett på kino. Ja, og så... Dette her kommer vel sjokk for enkelte her, liksom. At, min førsteplass da, den går til den der Fantastic Beast 2. Ja. Jeg vet ikke om det er kokka nå. Jeg synes ikke den fortjente førsteplass, men... Den er jo... nei. Ja. Ja, hva skal jeg si? Det er en film jeg ikke likte misten av. Jeg likte ingenting igjen. Åh, jeg elsker alt med den. Stugge jeg. Og ganske... Jeg likte den egentlig ganske godt. Ok, ja. Er dere på foran eller under den første? Første er over, mener jeg. Ja, jeg tror den første er bedre enn toren. Ja, hvis dere er enig med meg, det gjelder det for. Det vil si... Ja, den er jo på en måte, det jeg synes er at den virker, du ser at det er en midten, på en måte. Filmen hadde ikke vært så veldig bra stand-up, det hadde eneren kunne vært. Det er spennende å se da, for det kan være at de legger vekk, det er litt sånn at de vet ikke hvor bra den filmen her står i en sånn filmscenen er ferdig. Nei, men du ser jo at den bygger opp nå. Ja, det blir spennende å se hvor den her huset må... Og den her er å se som sted, 5-10 år. Ja, og Simon da? Ja, den er grei. Yes. Jeg kan jo skyte
Men at jeg ikke har sett Into the Spider-Verse, skulle jeg gjerne ha gjort det. Det tror jeg er kul. Best Spider-Man-filmen. Ja, ikke sant? Men ikke sett Black Panther, av litt i samme grunn som du nevnte, at den virket veldig overhypet og sånt. Så jeg fikk litt mange anelser om den filmen, så jeg gadd ikke å se den. Også var... jo, min største skuffelse er vel den filmen som Mathias hadde opp. Hadde store forventninger, de ble grust. Så da har jeg rett og slett satt opp en... jeg hadde en topp 5-liste her. Men så fant jeg ut at de fem av de seks første filmene på lista mi var... kinofilmer jeg så på kino i 2018, så da ble det rett og slett topp 5 kinofilmer på kino i 2018. Pluss en honorable mention som jeg kan starte på honorable mention først. Der skal vi til Harry Potter. Vi skal til han Pretty Boyen som heter Robert Pattinson. Han spilte bankraner i en film som heter Good Time, som jeg så på Netflix i vinter. Dritkul film. Anbefales på sterkeste. Ja. Også på femteplassen, en skikkelig kul kinofilm, Jurassic World Fallen Kingdom. Beste Jurassic Park-filmen siden den aller første. Også på fjerdeplass, en skikkelig indie-film, dansk Den Skyldige. Handler om en politimann som sitter på nødetaten og driver og svarer på sånne oppringninger til 113. Veldig, veldig interessant film, og veldig bra film å se på kino. Lydbildet. Mye av den filmen. På tredje plass. Jeg tror jeg hadde koset meg med den filmen om jeg hadde sittet hjemme, men det er klart aldri feil å sende på kino. Var til og med og sånn på Bohemian Rhapsody, filmen om Freddie Mercury og Queen. På andre plass, enig med deg, Mathias, Incredibles 2. Fantastisk oppfølger. Kanskje, ja det var Incredible, kanskje den beste Pixar-oppfølgeren noensinne. Jeg sa kanskje. Og på topp, jeg digger den i hvert fall. Og på topp, First Man. Filmen der Ryan Gosling spiller... og den filmen handler rett og slett om hvordan amerikanerne vant kappløpet om å ha første mann. Så det var min favorittfilm i 20-an. Og da lurer jeg på, Leander, klarer du å skrape med noe nå, eller om bare... Jeg må få ta en shoutout også. Folkeklubba-trilogien, den nye Folkeklubba-trilogien, ble avsluttet i 2018 med Bonnerister. Og den trilogien her også må jeg også bare anbefale. Og en shoutout til. Jeg må bare si at jeg glemte The First Man. Ja, du... ja, fordi... den er ganske bra. Jeg så jo den i San Francisco. I USA. Yes, konge. Yes. Ja. Og da, Leander, har du... Ja. Jeg har da en hel rømme filmer som jeg elsker. Og, ja, det er i hvert fall dette jeg kom på nå, noen av de. Jeg bare gikk gjennom sitt på Netflix. Men ja. Og så tenkte jeg... ja. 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 Så... første er Black Mirror-serien. Det er en serie, ikke en film. Det er jo en serie. Det var smart at du prater om serier når vi skal prate om film. Ødelig en dag. Vi skal ha serie etterpå. Åja, ok da. Ja, to sekunder. Nei, Black Mirror var jo før det. Ja, film da. Det har jeg ikke så veldig mye av, men ja. Vi har Avengers Infinity War. Black Mirror Bandersnatch, Annihilation, Solo A Star Wars Story, Rings of Grindelwald. Så jeg har skrevet masse mer, men som jeg ikke kom på akkurat. Er det du? Du har vel... Yes! Før som har noe mer å skyte i noen filmer i 2018. Den der med den julefilmen, den der en Christmas Chronicles. Yeah, jeg har sett den også. Oh my god, jeg glemte den. Den er jo konge. Jeg glemte jo helt ut den. Vet du hva? Den, ja, solukken. Ja, den var dritbra. Yes, den var dritbra. Og jeg anbefalt den jo før jeg hadde sett den, og nå har jeg sett den. Og jeg må bare si at jeg står
100% inne på den anbefalingen der. Den var så mye bedre enn jeg hadde trodd det skulle være. Ja, jeg hadde egentlig på en måte sett den til og med. Det er liksom at, vent! Jeg tenkte ikke på det som i fjor, rett og slett. Nei. Åh, det var veldig... Det var en god film. Den filmen har vært på topp 10-listen min i 2018, hvis jeg hadde giddet å tatt med julefilm. Men jeg føler liksom julefilm-greie, så derfor så valgte jeg å ekskludere. Mhm. Ja, men, det er bra. Gud, altså, bare, det er bra. Ja, bare... Ja, Kurt Russell, nei. Ja. Han spilte i Guardians 2. Ja, ja det er... Da falt Kjelvin der på fjerde plass. Har du da Christmas Chronicles på tredje? Yes. Eller fjerde? Den er på tredje plass. Ja, den er på tredje, ja. Er det noen her som sett Mowgli? Ja, jeg har sett det. Jeg hørte at CGI-en var så dårlig i filmen, så... Jeg synes det var en fascinerende film, men ikke en god film. Ja. Litt av greia min der er at jeg hadde jo... I 2016 så hadde jeg The Jungle Book fra Jon Favreau, også min favoritt. Ja. Og kombinasjonen til å hoppe på en ny Mowgli-film, eller en ny Jungle Book-film, den er litt lang. Det ser jeg, og det her var veldig, det var liksom, det skulle være litt edgy, litt mer ekte, litt mer rått, og det ble, ja, altså, det mister hele charmen med den, med. Ja, jeg ser det. Så det, du gikk ikke glipp av noe, men det er jo for så vidt et interessant eksperiment å se på den og se, for det er jo interessant å prøve å lage en, kalle det voksen versjon av den. Ja, absolutt, jeg synes jo at historien er såpass voksen at det bør jo være lov å prøve. Absolutt. Jeg har ikke noe mot at man prøver. Jeg synes ideen er god, det synes jeg. Ja. Og jeg er helt gøy. Absolutt. Kan ikke du nevne stemmen til du som er en stemmeskuespiller der? Hva sa du? Nevne stemmen? Jo, du har jo da Christian Bale som... Det har Bagheera, sant? Det var dumkjøret du husker den. Så har du... Min favoritt, det er Benedict Cumberbatch som da Shere Khan. Og Andy Serkis som Baloo. Og så har du har Kate Blanchett som Ka, du har... ja, det er egentlig bare veldig, veldig mange gode skuespillere også, som gjør veldig mange... Jeg må si at jeg tviler på at Benjamin Cumberbatch er bedre enn Idris Elba, som spilte i den 2016-versjonen. Jeg synes det er veldig bra. Altså, det så er at... nei, jeg vet ikke hva om det valgte mellom de to, så jeg vet faktisk ikke. Idris Elba er nok gjerne mer sånn... mer... autoritær, mens Benedict Cumberbatch er en skummelere Shere Khan, vil jeg si. Ok. Ja, men jeg likte den autoritære Elba. Jeg digger han å se det med vannhullet helt i starten her, når det var sånn våpenhvile. Absolutt. Ja, og det er jo gjerne, denne filmen her, en jungelkrigsfilm, så det er litt mer desperat Shere Khan, og da passer det litt mer med skummelere Benedict Cumberbatch. Ja, kanskje. Hvem er det som er King Louis i den nye? Vet du hva? Det var ikke noe King Louis. Ah, ok. Det var ikke det King Louis. Han var jo konge i det forrige. Jeg vet. Det var... Eller hvis ikke jeg glemmer noe grunn. Så vi mener det ikke var... Det var en med gale aper, men det var ikke King Louis. Det var Christopher Walken som var Louis. Ja, det var litt gøy. Ja, det var litt gøy. Yes, nå kom The Jungle Book og Mowgli og alt sammen. Men... Da var det... Hvor var vi? Ja, får vi gå over på serier da, fra 2018, eller som man så i 2018 i hvert fall. Ja. Jeg kan godt ta og starte... Serieåret, ja, du må gjerne ta oss gjennom ditt serieår. Yes, på femteplass så har jeg Sick Note. Det er jo den der Sales Grint, som hovedkarakter. Netflix? Yes. Og jeg håper jo på en, det er vel sesong 3 da, og siden jeg vet om etterpå det var. Han får jo beskjed at han har kreft og litt forskjellig sånt, og så går livet basically til helvete. Det er en sånn film da. Ja, og så plutselig så blir han, kommer han i masse mulig slags, er plutselig i narkomiljøer og folk som dreper, og ja. For å si det, noen blir drept med et stryk i denne serien. Oi. Ja, det er liksom, det er ikke Kim, og så er det, og så, han er PlayStation-gamer. Såpass, ja. Yes. Og så, på fjerde plass, så kommer
en norsk serie, faktisk. Den er i alle fall 2018, det er jeg ganske sikker på. Det er 2017, 2016. Men i alle fall denne her, kjenner jeg noen som har vært på disse. Den ble jo faktisk filmet på Avaldsnes, det er nemlig Vikingene. Det var folk i klassen min, blant annet, som noen var statister, og andre var liksom skjærere og sånt. Ja, den er nesten 2018 nå, den var vel desember 2017 og sånt. Ja. Og så på tredjeplass så har jeg Presten. Ja. Det er liksom, jeg elsker liksom at alt der, åh, så kult, liksom, de som er gift i den. Der er jeg jo faktisk gift i IRL. Det ble liksom mindblowing når jeg faktisk fant det, det var sånn. Andre plass går til Atypical, som er han der som sånn, Atypical. Sånn da, Bjørn var i virkelighet. Ja. Det er det. Det er vel ikke, men. Jo, det er han. Er du sikker på det? Er du sikker på det? Ja, ja, jeg tok og søkte det opp. Er det hun? Ja. Ja, og så er... Dette svaret får du neste uke. Ja. Og Tore er sånn med dere... Jeg bare sier det til lytteren at jeg er uenig med Mathias der, men han har det å bli sur på meg hvis jeg diskuterer for mye mot han, så jeg må bare, og så skal jeg finne bevis på det neste uke at det ikke er sant. Ja, jeg bare tar et Google-søk om. Bjarte Kjøstheim, ektefelle, Kristin Husby. Ja, og hun damer seg en helt uke. Men dette er en annen podcast, Mathias, vi tar det neste uke. Yes, det får du. Men, og jeg vet at det er Tore sammen med dere, som jeg aldri skulle om. Men hun som han var sammen med i serien. På grunn av at det hadde liksom å... Det kom i briller og litt forskjellig som Tore. Det er jeg enig med deg i. Der er vi enige. Yes. Og typikal er han der som har autisme. Ja, ja, den ser... Ekstremt stilig serie. Jeg håper det kommer mer. To sesonger ute, ja, eller? Ja. Det ser ikke helt enig. Du må ta og plugge litt hvor disse seriene er tilgjengelige. Ja, de aller fleste er faktisk på Netflix, mens Vikingene og Presten kan du se på NRK Nett-TV. Resten er liksom Netflix-serier, liksom sånn kjempelett også. Og først er en NRK-serier. Side om side som jeg så for første gang i år. Og jeg tok jeg og ja, så oss i binge-watcha. Jeg storkoste meg med den serien. Men den gikk jo på til sesong 8, var det vel da. Så det er altså min første plass. Hva var det som var på selve første plass? Side om side. Ja, side på side. Ja, det er god. Mm. Skal jeg ta lyst om jeg da? Yeah. Ja. Som sagt, her igjen så har jeg ikke suttet opp i rekkefølge, men... Det. Skjønner jeg, det er helt klart. Ja. Jeg har seks stykker opp, så bare si at en av de er honorable mention. Eller bare topp seks utrekk for det. Ja. Så det første jeg har skrevet er Riverdale. Det er en serie jeg har storkost. Ja, og så er det Cold Tales of Serena eller et eller annet sånt. Det er sånn heksegreier. Og så er det Arrow. Ja, hvor er den nummer to der tilgjengelig? Alt som jeg ble mentioned nå er på Netflix. Ja, det er jeg. Altså Flash, DC Legends of Tomorrow og Atypical. Ja. Atypical, det er det samme som Mathias akkurat sa. Det er det samme. Det er Atypical. Det er veldig god. Ja, ja, den har jeg blistet faktisk. Den anbefølers på det høyeste. Hva betyr anbefølere? Ja, det driter jeg da, sånn. Det er døkt, touch. Hvem vil være neste ut? Jeg kan være neste. Ja, kan du. Og da skal jeg være særlig siden. Det var ikke en serie som dritbra, faktisk. Nå har jeg ikke sett så mange serier, jeg har ikke mye tid. Jeg har sett litt her og der. Men det var liksom ingen som blod meg, eller sprengt meg alvore. Men jeg har sett The Punisher. Det var en god serie. Det var ikke noe kanskje sånn ekstraordinær, men det var en veldig god serie. Er det sesong 2 uten år, eller sånn? Nei, jeg tror han kommer løpt i januar, men jeg har da sett sesong 1. Og da, jeg holder på å jobbe meg sakte og sikkert gjennom Marvel Netflix-serien, så jeg har da også sett Luke
Cage. Ja, jeg går ut for at du har sett sesong 1 også, da, hvis du har sett. Ja, altså, jeg jobber med videre, så jeg har sett at... Det var det jeg så i 2018. Og jeg synes at New Cage sesong 2 var helt ok. Det var ikke noe fantastisk, men det var ikke noe dårlig heller. Det var... Og så har jeg sett ferdig endelig How I Met Your Mother. Hjelp meg. Ja, men Lukas beskriker hans. Nå er vi tunger til gjengen. Åh, her har vi til måte har jeg sett så mange ganger, Robert. Det er liksom, jeg er på 5. eller 6. gjenspilling av den her, liksom det. Så det er, og det er også der at jeg ser det igjen, eller om igjen en episode her med en måltid og sånn. Og jeg, det er en dritbra serie, men jeg liker jeg misliker slutten sterkt. Det er jo to slutter, da. Hva sa du? Det er jo to slutter, da. Ja, jeg liker det. En episoden som er på en party i sesongen nå, har to versjoner. Ja, det er forskjellig i bakgrunnen, på grunn av copyright. Oi, Netflix versus DVD-versjonen. Ja, herlig. Jeg har sett Riverdale, som jeg synes var bedre før. Og jeg synes sesong 3 er helt... Jeg har nok skuffet meg litt. Og sesong 6, som jeg synes er bra, men jeg synes det er bra. Men jeg har notert årets overraskelse, men også når jeg begynte å se, som jeg ikke trodde skulle være så god som, og det er Once Upon a Time. Ok. Har dere hørt om det? Ja. Det er sånn her, jeg hører med Disney, eller egentlig klassiske eventyr, som plutselig kommer inn i den moderne verden, og sier mye som skjer frem og tilbake, og det trodde jeg skulle være en... Jeg trodde det skulle vært sånn dårlig som fast food, og bare liksom se på hjerneløs, men det er faktisk en legitimt god serie med gode plott, god historie, og gode dette her og det. Ja, men det er en sånn serie som jeg har fått liksom anbefalt flere ganger, men det har jeg aldri følt at... Jeg har vært litt skeptisk i den, akkurat som du... Ja, og det vil jeg si, nå, jeg tror ikke kompen, vi er på sesong 5 nå, men jeg, eller så jeg har sett det i hvert fall, og... Ja. Det er litt sånn type, kanskje, jeg vet ikke hvordan dere føler om type Arrow og Flash, da... Ja, det er sånn superbra, men det er alltid litt bedre enn du tror det skal. Yes. Men jeg må bare ta en liten pløy igjen nå, på grunn av at jeg fikk litt kjeft på meldingen. Når du plutselig var inne på Harald Møtte Madderiste, så har jeg... I går så startet jo jeg og en annen som heter da Daniel opp en podcast som heter Harald Møtte Podcast, som er cirka... Gårdagen til det var 20 minutter, og vi skal prøve å holde oss cirka rundt det. Good for you. Det er kult det. Og da vil jeg siste før jeg er ferdig, jeg vil gi en shoutout til en serie jeg men det er en serie som jeg har lest, og det er da My Hero Academia. Det er denne anime-serien som handler om et univers hvor 80% av menneskeheten har fått superkrefter. Og vi følger en av de siste 20% som har lyst til å bli superhelt, men som faktisk ikke har fått superkrefter når alle andre har fått det. Og det er en veldig interessant, det er en anime, men jeg har da lest tegneserieversjonen. Jeg synes det er faktisk noe av det beste jeg har lest i år. Det er da My Hero Academia. Ja, det er nice. Kult å gjøre. Da er vi spente på hva Sindre Bøllerav har fønsket på, siden han var med på forrige sending. Ja, det er kanskje overraskende for deg som ikke kjenner meg, men av den beste serien jeg så på i 2018, det var Svindeljegerne. Hva? Svindeljegerne. Svindeljegerne? Da tar vi det en gang til. Svindeljegerne. Svindeljegerne. Hvor er dette tilgjengelig igjen? Dette er tilgjengelig på Viafly. Viafly? Svindeljegerne der altså. Hva er det Svindeljegerne går ut på? De jakter på svindlere som bruker nye metoder for å svindler folk, og så... En gang i fjor, da var det i London, og fant ut til slutt hvor Viagogo holder til i den storbyen. Viagogo? Hæ? Det er en
sida der du kan legge ut brukte billetter for salg, og så etter en viss tid, det har gått i kanskje 10 minutter eller et kvarter, så stiger prisen. Og så blir folk stresset, og så kjøper de en falske billett, og så har de da brukt noen 1000 eller noen 100 kroner på, ja, på en billett som de ikke får brukt. Det er bare spennende. Og så finner de da ut at det er mange via GoGo-ansatte som går ut på ut på bodene for å kjøpe seg mat, og så spør de da alle om de jobber for ViaGoGo. Alle svarer nei, og så plutselig så står det 2 sure vakter på trappa utenfor lokalet der de, der blant annet ViaGoGo holder til. Ja. Ja, det er jo... Så er det mye annet det å... Det var en som de bare skulle høre, de får mange av de svindlene til å bli intervjuet. Mange andre, og det som skjer den ene gangen er at det er en som, det var en i Oslo som ble mistenkt for å stjåle en bil, og så kjørte han til Tyskland. Det som svindlene da hadde gjort, det var at det, siden han hadde mistet førerkortet sitt ute, men han skulle ikke kjøre, så gadde han ikke anmelde det. Og så hadde de da misbrukt identiteten hans. Ja, det. Ja, jeg vet det. På, som har stått på førerkortet. Og når, når TV3 da holder på med å sjekke dette opp, så ser ikke politiet at han har mistet sertifikat, så det kan ha blitt misbrukt. Møtje har da tyder på at han har kjørt en... noen få gammel bil, og så vore i Tyskland med den bilen der. Det har da bomstasjonene i Oslo, det har da... Det har du sett spor fra bilen, at han har blitt kjørt inn i Oslo, men denne gangen så var det bare innkreving inn i Oslo, ikke ut. Nei, og så finner du da på... Jeg husker ikke hva det var som... Jeg husker ikke om det ble nevnt, hvordan de fant ut at den bilen ble kjørt i Tyskland. Hvordan politiet bare plutselig fant den bilen der i Tyskland i plass. Mm. Av alle plasser, hvorfor Tyskland? Hvorfor ikke Tyskland? Ja, men ja. Tyskland er større enn Norge. Hvordan kan de ha funnet? Okay, oi, der er det en norske bil. Men har vi kanskje gått nok i dybden på svinneri? Ja. Ja. Alt for godt. Så, ikke sant? Så det lurer. Har du noen andre lister enn... Nei, jeg liker en andre liste. Har du noen andre serier enn Svinnereglene på lista di? Nei, det var den. Så det, du har ikke laget en liste? Altså, det er bare her du har lyst til for det. Jeg har skrevet hva jeg gleder meg til i 2019. Så det har du vel. Så jeg har litt mer informasjon midt i sendingen. Vet ikke om jeg... Jeg vet ikke om jeg har lyst til å høre på det, men det finner vi ut av. Ok, er det noen som ikke har gått gjennom? Jeg har ikke gått gjennom, og da... Vil jeg det? Vil du være først? Ok, jeg er litt sånn der i topp 10, liksom, eller hva er dette, men... Nei da, topp 10, topp 10, topp 5, topp 6. Jeg vet ikke hvorfor at favoritten min i år var Black Mirror-serien. Det var vel det. Sesong 1, 2, 3. Uff, det er vanskelig. Det er vel kanskje... Så du alt? Hvor mye så du i år da? Jeg så alt. Ja, ok, da er det litt vanskelig, det skjønner jeg. Men... Jeg skjønner det. Altså, jeg da sitt... Family Guy kom ut med en ny sesong. Den... Family Guy gjør jo alltid bra. Så jeg sitt Lucy. For, jeg vet ikke hva tid det ble lansert, men så det var kvalitet i fjor. Kommer jeg ikke på det? Det vet jeg. Det så... vet jeg, for det, du, det har du fortalt om, og han der både har fortalt om det, så... Ja. Ja, og så digger jeg serien som kom ut i fjor, som heter 13 Reasons Why, som er en sånn, ja. Litt sånn, serie. En psykopat-serie er det vel ikke? Nei, men det er sånn at jeg liker sånn typisk... jeg synes det er en drama-serie, jeg synes det er ganske sånn... Ja, men det er liksom litt sånn... Han er psykopat, litt kjørkere nå. Altså, det er liksom litt... det er utenom det normale. Den fucker hodet ditt, etter min mening. Ja. Den fucker hodet mitt. Det,
ting du ikke vet om, liksom, så kan påvirke. Bra serie, bra serie. Ja, men jeg er klar for det, men det er liksom, tenk deg litt om før du ser det selv. Det er ikke noe det er gøy å se på hver dag. Ja. Også fra hvis du har like fucked up mind som jeg. Yes. Ja, det er for så vidt sant. Yes. Okay, jeg tror vi må få opp tempoet her, sånn at vi ikke visste Jon. Har vi dårlig tid? Ja, han er ferdig. Han er side om side. Yes. Men vi har god tid da, altså sånn. Vi har ikke mye ennå. Side om side også, det er nevnt. Da var det bare meg igjen. Det jeg ikke sagt, ferie. Nei, du har ikke sagt. Nei, men så bra. Så bra. Da tar jeg, kan gå ta noe, ja, altså, så får du lov til å avslutte dette her i sted. Jeg synes at tv-serieåret 2018, det norske tv-serieåret var så, 2018 var så bra, at jeg har faktisk 5 av 6 serier på lista er norske. Og alle er tilgjengelige på NRK TV, appen, eller NRK Nett TV som det het før. Begge deler. Så sjekk det ut. Ja, ikke sant? NRK TV-appen. ja. Har en lagerliste pluss 3 honorable mentions. Da kan vi starte med den som ikke er NRK. Det er Netflix-serien Ozark. 2 sesonger ligger ute på nett. Jeg så begge i år, eller da, i fjor da, i 2018. Det handler jo om en person som en helt vanlig, normal som velger å på en måte ta, han velger på en måte å, han vikker seg inn i litt kriminelle ting, begynner å gjøre noe tjene for kriminelle mennesker, og det er litt rart det. Hvis, du, hvis først en snøball der begynner å rulle, så er det veldig vanskelig å få til å stoppe, så da er på en måte snøballen i gang da, og jeg er veldig glad i sånne serier der med det plottet da, med helt vanlige mennesker som vikler seg inn i en kriminell underverden. Det synes jeg er veldig fascinerende. Så hvis du har litt tørst på et sånt plott etter Breaking Bad for eksempel, så anbefales det også Ark på det sterkeste. Det er en bra serie. Den har jeg faktisk sett. Ja, den har jeg også sett. Ja. Jeg har også sett. Sånn at jeg er bekreftet, så det blir i hvert fall minst en sesong til. Så da har jeg 5 NRK-serier til slutt her. 2 honorable mentions. Da kan vi starte med å nevne Øystein sin favorittserie, for du er så glad i fotball. Åja, jeg ser meg. Ikke sant? Så kanskje Norge kanskje den mest omdiskuterte, mest hype-serien i Norge i 2018. Heimebane må nevnes. Anda Torp spiller nys... holdt på å si, hun snuser og trener et fotballag som heter Varg. Fått mye omtale. Hvis du var ikke glad i fotball som Øystein i hvert fall. Ja. Nei, jeg er jo stor blodvenn. Også må jeg nevne skam og på. Det er mye latter i bakgrunnen her, koselig å høre på. Også er det skam og følgeren. Lovlig. Den er jo, hvis du på en måte ser et skam, så er det verdt å sjekke ut Lovlig. Veldig morsom serie, litt mer sosiale. Hvem er det som ler så jævlig i bakgrunnen her da? Sindre. Myt av din jævla kødd. Hvor? Ikke si sånt. Det klikker for meg når jeg sitter og hører den der... Det høres ut som jeg fikk så fyste meg i øret. Det er jævlig irriterende. Ja, men... Står og stønner. Det er så jævlig irriterende. Jeg lover det, altså. Det er greit å ha klaget på det headsetet ditt. Jeg vil minne på at dette skal være en familie. Mye strømming i dag, og da kan vi ikke si smiker. Nei, mye regler i... Nå er jeg over 1 år sjanse til å tenke her på Radio Nordre, så jeg bruker de ordene jeg vil bruke, enkelt og greit. Vi kan si at han var en slemming. Men hvorfor er du så slem mot våre lytter i dag? Ja, det er jeg så slem. Du er faktisk folk som hører på dette nå. Ja, det er ikke min for at du ler meg i øret. Snikende slutt drag, hadde vi sett. Så svaret er egentlig slutt å le. Ja, bare slutt å pust. Håper du å le igjen, bare leve et frist og latter med litt liv. Yes, greit. Oversaken er nevnt, heimbanen er nevnt, lovlig er nevnt med 300 dimensions. Så skal vi til tredjeplassen min. Det er tv-serien Match, som jeg har anbefalt i anbefalinger. Hva er den ikke? Hæ?
Så jeg matcher 2018? Ja, du så matcher 2018, ja. Jeg anbefalte deg vinter 2018. Og så. Og nå har det kommet to sesonger, altså jeg anbefalte sesong 1, og nå har det kommet en sesong til, så nå er det to sesonger, 20 episoder ute med match. Det blir fake hvor jeg vil ha det. Hva sa du? Vanskelig, ja. Det er vanskelig fake hvor jeg vil ha det. Jeg må bare ha den på liste opp. Selvfølgelig. Det som er grunnen til at jeg liker å blande to ting som jeg veldig glad i. En, hverdagskomikk, og to, kommentering. Veldig glad i de to tingene, og TV-serien-match, på en måte. Det er en herlig mix-up. Så match anbefales på sterkeste. Ikke sant? Match anbefales på sterkeste. Veldig, veldig morsom og artig serie. Veldig kuffen, veldig godt funnet på. Og så er det den TV-serien som jeg bare velger å kalle for Oljo, nemlig Lykkeland. Det handler om hvordan Norge ble det vi liker å kalle for verdens rikeste land. Veldig bra dramaserie. Masse flotte karakter. Og så videre. Kan jeg bare få legge til at det kan du gjøre. Oljefondet er jo en ny serie. Det, hvis du har lyst til å se på hvis du har lyst til å se på selveste Thomas Fingeren Gullestad driver og kaster penger ut av vinduet i oljefondet på TV-Norge, så gjør du det. Vær så god. Det er morsomt. Vi har skjelt deg, ja, men det er forskjell på folk, liksom. Ja. Og på topp, den nye serien til Kristoffer Skrev Øystein Karlsen. Har jeg sett på serien? Hva sa du nå? Nei, jeg sa bare Øystein. Ja, jeg sa på serien. Du startet serien? Ja, du sa at Øystein hadde startet serien. Sånn da. Ok. Noen mennesker møtes en ettermiddag for å dra på en blind date. Og vi følger rett og slett bare deres kveld. Sekund for sekund, minutt for minutt. Og det er utrolig fascinerende hvordan det er klart å være det ene. Så er det eneste jeg hadde lyst til, bare å se en ny episode. Utrolig hvordan de klarer å skrive et manus og lage en så spennende tv-serie ut fra noe så banalt på papiret som en blind date. Så veldig godt manus, veldig godt spilt. Serien ligger ute i snelhet, 10 episoder på nett. Det var en natt. Ok. Første plass er fint. Det er vel bare en natt? Det er ikke to nøtter, forløpig, i hvert fall. Det var sesong 2. Det er Øystein, og vel du som er for mitt kjær? Ja, jeg har egentlig bare tre serier å snakke om. Ja. Det er gutt. Det er lov å nevne serier som ikke kommer til å være så i år, håper jeg. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ok, da. Da har jeg sett Iron Fist, Marvel's Iron Fist på Netflix. Det er, ja! Den er godt, jeg vet mange ikke er så glad i den, men jeg var veldig glad i den. Jeg også likte den, den var kul da. Ja. Ikke samtidig etter hvert. Ja. Ja, og så har vi kanskje enda bedre serie, så også er Marvel. Nemlig Daredevil. Den likte jeg. Den har blitt kastrert. Ja, men den synes min jeg så finnes jo deres. Good point! Ja, og så finnes det sesong 2 jeg enda ikke har lagt på seg da, men den skal jeg se snart. Er det sånn Daredevil? Ja. Kan du skyte ut at jeg også likte den veldig godt? Ja. Jeg har begynt på sesong 2. Sånn to har jeg begynt på, men det er litt treig, klart. Og ikke minst Mr. Fisk er utrolig kul i det. Ja, han er veldig kul. Også Canada, som er kanskje blitt min old, kanskje en av mine favoritter. Ja, all time er favorite anime. I hvert fall på topp 5, tror jeg påstå. Ja, ok. Av mine anime-serier, og det er da Madoka Magica. Jeg må finne en film jeg først har her. Puella heter det, Madoka, det er altså Magica Puella, ja. Så ja, den likte jeg veldig godt. Den er jo egentlig, den er en sånn serie som jeg bare fant, og jeg ser at du skippet totalt, og elsker. Så ja, det var de tre.
Yes, skal jeg ta og dreie oss litt videre i sendingen? Siden jeg har laget en bonusliste, jeg. Yeah! Gunge! Jeg tok rett og slett og juksa litt, og legde en ekstra litt. Så da kunne jeg ikke la være. Jeg kunne ikke utelate det. Jeg legde rett og slett en egen liste. For de beste anime-ene jeg så i 2018. Oi, på grunn av at jeg måtte bare få med det jo, liksom. Du liksom, ja, jeg har sett mange serier, og så, det er ikke godt an å sammenligne, liksom, på den måten. Men i 2018 da, så var det i alle fall, jeg har to honorable mentions, som ikke, ja, og det er Mayu Shiki og ReLife. ReLife var en sånn greie med at du tok inn piller, og så resatte du livet der i ReLife. Og så, på femte plass, så er det en som heter Yamada Kun and the Seven Witches. Det er en person som tar til seg ulike typer krefter på en litt spesiell måte. Jeg skal ikke si hvordan man får disse kreftene, for at det blir... Men det er Yamada en ganske kjekk serie, og så er den ikke så veldig lang heller. Og så på fjerde plass så tok jeg på en måte en sesong 1 og 2 i samme greie. Og rett og slett New Game 1 og 2. At hovedpersonen jobber i et gamekompani. Og hvis da, så på bånd lager liksom de her bakgrunnskarakterer og sånt, og bygger seg oppover det. Og det er jo litt stilig da, siden man får jo sett litt hvordan det kan være å jobbe på det. Samtidig som at jeg kjenner meg jo litt igjen ifra mye av greiene. Jeg jobber jo, når jeg jobber som mediegrafiker, så bare arbeidet litt. Bare at de hadde mye, bare at jeg ville mye heller å jobbe i gamekompaniet. Men det var litt samme greiene på arbeidsoppgaven. Føles like useless, men er viktig, selv om. Også på tre ressurer i skildren, en veldig kort anime, som det er veldig lett å binge-watcha. Andre plass, Gamers. Full av spillreferanser. Gamers. Ja. Det er bra. Og den siste som jeg har på første plass, det fikk jeg ikke sett før i 2018 da kom. Jeg tror det nå var 2016. Kanskje 2017. Jeg blander sånn 2016. Sykt. Det er til rett en anime-film, Your Name. Ja! Åh, fæles. Jeg har ikke sett den enda. Jeg vil da si at... Jeg må få gjort det hjemmeleksene mine her, altså. Yes. Nå skal vi spørre deg hver gang på radio noen med deg. Har du sett den? Har du sett den? Har du sett den? Ja, men den er så stor. Ja, men kanskje det hjelper. Altså, faen, jeg må få sett den da. Det må minne på plass. Vet du hva? Vi sier han ikke får lov til å være med før han har gjort det. Og vi vet at han har lyst til å være med på... På etere-tegningen da, så han det i hvert fall for den tid. Ja, jeg må gjøre det, ass. Yes. Men, skal vi gå til leposteringen? Yes. Og da vil jeg egentlig at... Nå synes jeg at Jon skal... Jeg måtte bytte oss til Vest-Europa. Ja. Var det bare jeg som hørte i den gjengen hakket det? Men det var... Yes, det var veldig upraktisk tid det skjedde på, men det var ikke veldig...
Men det bare så over dere. Jeg vurderer at du nå slår modemmet, og så slår det på igjen etterpå, om det var det som var ja. Problemet. Men nok om det. Nå skal jo noe... Hvorfor vi greier som at han skal få alle typer lister som han har presterende, og ting han vil dele av, skal få lov å dele av nå. Da er vi da for 2019. Ja. Ja, jeg kan vel... for jeg har egentlig bare sånn, siden det jeg er spillkjøle, så det spiller hovedsakelig det, men jeg kan nevne to ting. Det ene er jo Avengers Endgame. Gleder meg veldig til det. Og det andre er, jeg gleder meg til å få sett den nyeste punkten som kommer ut. Altså den... Detective Pikachu. Og for så vidt også den som... kom opp av noe på kino i USA i fjor, som ikke kom ut i Norge i år. Jeg gleder meg til å se de to filmene, eller de tre filmene. Men spill, la oss snakke om spill. Jeg gleder meg til, det er Kingdom Hearts 3. Dette er mine topp 5 i, ikke i sortert rekkefølge, men Kingdom Hearts 3. Jeg har spilt deler av alle Kingdom Hearts-spillene, og jeg digget Kingdom Hearts 0,2, og så videre, og så videre. Jeg digget gameplay der, og det er jo samme gameplay som i Kingdom Hearts 3, så jeg gleder meg. Videre kan jeg nevne Marvel Ultimate Alliance 3. Ja. Det er jo da Marvel-spillet som kommer kun ut til Nintendo. Jeg gleder meg til å sitte og kose meg med å spille masse Marvel Superhelter og bare slå bad guys og kose meg. Og så kan jeg kan jo ikke være Crash-fan uten å nevne Crash Team Racing. Det er sånn... jeg husker når jeg var liten, så var det spillet foreldrene mine spilte etter at jeg hadde gått og lagt meg. Og det blir veldig gøy. Så jeg gleder meg til å spille det igjen og vise det til de igjen og sier hei, dette gamle spillet er tilbake. Ja, er det ikke det den? Så har vi Pokémon generasjon 8. Jeg er Pokémon-fan, så Pokémon generasjon 8, det håper jeg blir bra. Og så siste er noe som faktisk da ble annonsert for Vesten for noen dager siden. Det er noe så rart som Super Dragon Ball Heroes World Edition. Og det er da kortspill-RPG med Dragon Ball, og det er sånn, hei, jeg vet ikke om det blir bra, men det blir i hvert fall koselig. Ja. Så det er de fem spillene til, som jeg kommer på i full fart i 2018. Eller, ikke full fart, jeg har skrevet litt ned, men det var de som kom på den neste delen. Ja. Ja. Håper det var en godkjent liste. Det var godkjent. Da takker vi for laget. Du får bare... Ja, jeg må jo dessverre forlate dere, ikke alt for lenge. Kan jeg få lov å fortelle om tingene mine før jeg stikker? Ja, det var det jeg skulle si, at har du med på hjertet, så må du bare tøke. Ja, nei, for det så er jeg... først, tusen takk for at jeg får lov å komme her og være gjest. Det var veldig, veldig kjekt. Det var veldig kjekt, absolutt. Ja, takk. Jeg kommer definitivt tilbake flere ganger, det gjør jeg. Jeg er dessverre litt travel, så jeg har ikke tid til å være med hele tiden. Men jeg kommer tilbake igjen når jeg har tid. Ja. Så kan du si, jeg og en kompis, vi har vårt eget sånn podcast, ikke like langt og ikke like ofte som dere er, men det betyr kanskje at man har tid til å høre på begge deler. Det heter da Jump, J-E-M-P, det finnes på YouTube og på Spotify og på iTunes overalt. Det er da meg og kompisen min som snakker om serier og filmer. Vi hadde vår nyeste episode snakket om hva vi forventer av 2019. Og så har vi også hatt intervjuer med type spillskapere, og det er forskjellig. Anbefales, det er podcast heter Jump, J-U-M-P. Og så livestreamer jeg hver morgen. Hver morgen, fra 7 til 8 om morgenen, så spiller jeg og snakker med chat og koser meg. Så det er på Lillemann og Trikken heter den kanalen. Kom gjerne innom der, det er veldig kjekt å snakke med ditt som er i dette. Hva heter YouTube-kanalen som gir Jump? Den heter Jump, J-U-M-P. Okay. Ja. Men heter det ikke Jump Podcast mer, bare heter det? Har du ikke reklamert for det i chatten til denne sendingen? Det stemmer, jeg har reklamert for det i chatten, men heter det Jump med Ø, veldig viktig. Ja, bra. De som du kommer med, de sjekker chatten. Ja, sjekk det i chatten. De kommer til og med på opptaket, den chatten. Helt strålende. Så igjen, tusen takk for at jeg får være med. Folkens, dere som hører på, abonner og følg med. For det er veldig kjekt å gjøre podcast, men det er enda kjekkere om dere som jeg hører på og faktisk deler det. Så dere er kule. Tusen takk for at jeg lover med, og da må jeg stikke. Ha det bra, folkens! Ha det bra! Snakkes! Yes.
Dritbra, kul fyr, bra dude. Lærte litt om stemmeskuespill. Den der Jump-podcasten skal jeg definitivt sjekke ut. For dette var en person som hadde peiling, og da blir jeg alltid interessert. Ja. Han var interesserte og engasjerte. Veldig, veldig bra. Så det var nice. Jeg føler egentlig at vi alltid har gode gjester, egentlig. Det jeg er aldri liksom skuffet over en gjest. Det er noe rart med det. Det er jo flere av gjestene sitter jo og er fast medlem i dag, så det er rart det der. Ja, det liksom folk vil bare ikke slutte. Og det de gjestene vil vi bare ha liksom flere og flere og flere ganger, liksom. Men Hedda gjorde kjempejobb på julekalenderen, ikke minst. Ja, det liksom... hun jo nesten blitt en Crandor. På en måte. Den kan du ikke like ofte, da. Ja, jeg skjønte ikke. Jeg skjønte ikke. Det var jeg som ikke skjønte det uttrykket. Du har blitt en jasker, Annette. Ja, det vet godt. Hva jeg mener, da. Han har mye cred i meg, da, vet du. Ja. Akkurat nok street cred. Er det så problemet? Oi. Kaffe noe street cred, altså. Han bare... Men det er... Det var egentlig det alle jeg har startet som. 10.29 januar, Olsenmann tar jul. Ja. På Kina og i Oslo. Den, ja. Det er Oslo-tur for Mathias. Yes. Ja. Men skal vi få den? Det kan vi gjøre. Da er det popkulturåret 2019. Er det noen som har noen filmer, slags serier de gleder seg til i 2019? Jeg har mange. Det er bra. Jeg har en, men jeg skal komme. Ja, da vil jeg gjerne høre hva du gleder deg til, for det skjønner meg ikke på smaken din, så jeg kommer. Nå hakka du ut. Ja, ok, jeg skulle bare si at kom med da. Det er en ny serie på Viafy. I Siris lomme. Ja, det er jo... Jeg føler liksom ikke det er helt popkultur, da. Jeg synes det er liksom litt annen... Ja, da skal Siri fra Luksusfella ja, ta en gjennomgang av forbruket til kjendisene, som er veldig kjente. Siri Møller, du sier jo navnet hennes feil også, men det heter Silje, ikke Siri. Ja, jeg har skrevet det feil. Ja, det... Da er vi enig. Men nok om i Siljes lomme og Viafy og det tullet der. Hvis du har noen ordentlige serier eller filmer som du gleder deg til, så kan du si det. Hvis ikke, så sier vi takk. Svindeljegerne hvis de lager nye sesong. Det er ikke helt bestemt enda. Nei, det er ikke en ordentlig serie. Det der er fakta og sånt. Nå skal vi ha fiksjon. Det er ikke popkultur, det er det ikke. Vi skal ha full fantasy! Ja, da fikk du ikke ut å stolte av. For å si sånn, du fikk lov til å jabbe om det der svindel en gang i sted. Men nå blir jeg på bordet. Ja. Men det har du ikke? Nei. Det er greit. Det er en ære sak. Ikke noe problem. Da kan du sitte og høre på hva som kommer i 2019, da. Så kan du sitte og høre på de som har satt opp på ordentlige lister. Så kan de lære deg litt om hva som kommer i 2019. Ja. Jeg har lyst til å begynne, for nå må jeg faktisk gå et visst sted i nok en gang. Men jeg synes Dershus, som var med annerledes da, veldig absolutt, tommel opp på den. Veldig nysgjerrig på Ryan Reynolds som Pikachu. Det kan bli gøy. Eller det blir gøy, tror jeg. Men det blir Disney i 2019, fordi at Lion King remake, Aladdin remake, Dumbo remake, de tre mannene hennes, Frozen 2 og Toy Story 4. Det er fem filmer som jeg definitivt tar et utropstegn bak. Også må jeg få... Så må jeg nevne en norsk film også. Amundsen. Premiere allerede 1. februar, eller i hvert fall tidlig februar. Handler om kampløpet til Sydpolen. Amundsen jo vant. Vær til å sjekke ut. Vær så god, Issa. Ok. Skal vi ta både spill og serie disse tider? Nei, nå er det, når vi tar spillet her, liksom, det er liksom en ting, det har vi en lang bolig på til slutt, så nå er det bare film og serier. Ok, greit, filmer
er det jo Endgame, altså Avenger Endgame. Og så en ting som jeg vil snakke enda mer om, det er traileren som kom i går til den nye Spider-Man-filmen. Spider-Man Far From Home. Oh my god. For den traileren, den var kul. Men da har jeg egentlig ikke så mye mer enn denne, men jeg så du skulle ta begge deler seg til. Det er helt å glede deg til. Yes. Skal jeg ta og legge etter filmer jeg tar og glede meg til i 2019? Mm. Selvfølgelig Toy Story 4, of course. Det er, ja, det sier seg på en måte nesten selv. Mm. Jeg glemte til filmen Toy Story. Nå ser vi på hvordan Toy Story 4 blir, utifra hvordan Toy Story 3 slutter. Jeg er også litt spent på utifra teaser-traileren til den. Jeg har ikke sett teaser-traileren en gang, så jeg er helt blank. Og så på, har jeg jeg ser også frem til Rimo. Ja. Fordi jeg synes Aiden var ganske god. Og så er jeg nysgjerrig på dette YouTube. Mhm. Jeg kan ikke si at jeg hyper det, men jeg er jo nysgjerrig. Jeg har glemt at Drive Bros 2 også kommer i år, jeg hadde tenkt, jeg ser alltid den som en fjorårets film, fordi jeg tatt dem ut i den store utdagen. Mm. Yes. Men det var egentlig de jeg hadde av filmer. Så, hvem vil du ha next? Altså, jeg kan ta next, men jeg er ikke 100% sikker på om det her kommer i 2019, liksom. Men det er som jeg er sikker på, slash håper ganske mye på, hvis det går lov til å si at jeg kan gjøre det sånt. Ja. Da har jeg Riverdale på første plass. Så har jeg Arrow på andre plass. Og Flash på tre på. Hva så var nummer en? Det var Riverdale? Det var Riverdale, og så nummer to var Arrow. Ja, og nummer tre var Flash. Det er liksom det jeg håper sånn livet mitt på at det kommer en ny sesong av, for det er fantastisk flotte serier. Hva vil være next nå? Det er liksom, hvorfor jeg gleder meg til Seven Muta igjen? Er det en ny orgasm, Pesa? Han sa det jo, kanskje. Ja, jeg har... Sa til meg fra. Ja, han sa faktisk ifra. Han måtte, han sa han ville være først fordi jeg skulle ta seg en sånn pause. Han måtte gå. Ja, jeg tok meg pause når han sa at han skulle, altså... Ja, det er overraskende av å få med seg hvis man faktisk hører hva folk sier. Ja, jeg ser ikke. Jeg vet ikke det er noe spesielt av filmer, men jeg vet om noen serier jeg ser frem til. Men det er jo et av det i stedet, vi har jo ikke det som et eget punkt. Jeg tok ikke. Jeg legde ikke det som et eget punkt. Jeg ser frem til 13 Reasons Why. Ikke den jeg ser frem til. Den er slutt. Vent, det er den jeg ser frem til. Vent. Bestemmer jeg! Ja, bestemmer jeg! Jeg begynner å bli gammel, jeg begynner å få det med demens. Ja, du, Pedro. Ja. I starten... Du gleder seg litt meg til Dirty Reasons eller ikke, så må jeg bare si at jeg trodde liksom at jeg hadde satt opp alt av Disney-filmer som kommer i 2019. Og så kom Mathias da, Breaker of 2. Ja. Ja. Ja, altså. Yes, det blir gøy. Hva er det den kommer til Norge igjen? Aldri. Nei, jeg vet ikke. Men, ja, ok. Ja. Jeg ser frem til sesong 3 av 13 Reasons Why. Nei, tuller du nå, eller? Nei. Er det bekreftet i 2019? Tuller du? Mhm. Det er verste jeg har hørt. Åja, unnskyld. Men... ja, men dette visste jeg ikke. Dette... Altså, Doctor Who? En gang så må jo den være ferdig, den der tulleserien der, da. Ja, men...
Det er 13 grunner på hvorfor den er en ny sesong. Jeg vet ikke helt hva de skal finne på. Det er det jeg er litt spørsmål. Hva ser jeg? Release date cast på Jerusalem ny til nå? Kødder du eller det er bekreftet? Er det mye? Det er verst, altså. Det er verst. Ah. Dette er ikke bra, altså. Men også ser jeg frem til Dr. Who, sesong 11. Selv om at det blir litt spesielt med kvinner som rollen Dr. Who. Men det har jo skjedd før at en doktor har, eller en sånn Time Lord har blitt dama. Og jeg likte, ja. Jeg tror faktisk det kan bli ganske hult. Jeg tror det blir noe mannlig da. Eller, nei, for han Dr. Who har egentlig aldri vært skikkelig mannlig. Han har vært litt sånn feminist. Han er jo veldig sånn der... han skal ikke ta violence for sånt, liksom. Han er ikke... men jeg tror faktisk at det kan bli litt bra. Jeg vil bare si at jeg synes hun ser ut som bedre skuespiller enn han første i moderne Dr. Who. Ja. Han første i moderne Dr. Who, jeg tror jeg. Ja, han ser jo ut som... Han ser jo ut som... Nei. Nå er jeg på IMDb-profilen til Turner Reasons her, og det står akkurat som... Når den er kreftet i 2019. Nei. Nå må vi slutte å tro. Nå må vi skjerpe oss. Netflix, nå må vi rulle inn. Og så må vi avslutte seriene våre, og så må vi lage... Du kan ikke dra ut en... Nei. Jeg er litt spent på hva de skal gjøre. Det er helt... Altså, jeg har ikke sett sesong 2. Hvorfor jeg har ikke sett... Fordi sesong 1 er en bok. Den andre boken avsluttes på slutten av sesong 1. Det skal ikke være noe mer. Sesong 2 er litt sånn, jeg føler sesong 2 er litt sånn spesiell fra før. Veldig mye. Her har de puttet litt shit sammen, liksom. Yes, det er det sykt ut, ja. Er det en veldig skvika kur? De er kreative, det blir nok ikke så veldig bra, men... Nei, ja. Da er vi enig. Vi får håpe på det beste. Nice. Det er det, absolutt. Ikke delt filmer de færre fatter. Jeg ser frem til Marvel-filmene, og det er det eneste jeg skulle se. Åh, ja, det blir litt spennende å se hva som skjer med Avengers. Ja. Jeg tenker ikke om jeg gleder meg mest til Far From Home, eller Endgame. Jeg gleder meg til, ja, bare fortsatt. For både Home og Endgame er to filmer jeg gleder meg veldig til. Og så er jeg litt spørt på Marvel. Den kommer vel i år også. Ja, stemmer. Ingen som er på labben nå. Hva er det for noe? Lion King and Aladdin. Ah. Nei. Altså, jeg kan ikke. The Lion King har vært favoritt... filmen min, når jeg var liten, den tror jeg så 50 000 ganger. Litt spennende. Ja, det er litt kult å se. Jeg kommer ikke på at begge de to kommer ut i året. Det er liksom... Hørte du ikke? Jo, jeg hørte ikke Aladdin, men jeg hørte jeg visste Lion King, men jeg hadde glemt at Aladdin. Ja. Jeg sa fem filmer, filmasjonsfilmer fra Disney. Toy Story 4, Dumbo, Lion King og Aladdin. Den her, en av de eneste minnene jeg har for det der. Hva heter det? Kassett? Nei. Kassett. Den hadde jeg på kassett. Ja, kult. Det er veldig fint. Jeg hadde alle utenom Lagging, ja. Nei, men det er bare nå. Nye filmen til Tarantino. Once Upon a Time in Hollywood. Den greia til. Så høres ut som det er noen filmer som kommer i år. Ja, det skal det være. Det er bra. Men serier har ikke satt opp noe særlig, egentlig. Mathias, har du satt opp serier? Nei, jeg har sett en serie, og de ble jo kommet. De bare kommer for meg, liksom. Ja, de bare kommer, de. Yes, og derfor hadde jeg. De er som Leander, de bare kommer. Kommer. Kommer litt sent da, men siden... Det er litt sent i dag. Motiverer noe. Det er sant. Ja. Yes. Nå må bære.
Yes, så er det noe, okay. Flere som har noe på det. Hvis jeg bare sier at Leander er denne podcasten. Leander er denne podcasten. Hvis, du har noe veldig lite kommet, en forskning, oss serier. Ja. Det var bærekraftig utvikling da. Og da sier vi det. Og hvis ingen har noe veldig viktig å komme med. Så går vi da. Hvis ingen har noe veldig viktig å komme med nå. Før, som ikke, ikke sier noe. Nå tar vi og skifter tema til det som er hovedtema på dagens sending. Nemlig årets dyr. Spillåret / gamingåret 2019. Og jeg vet du ble mulig det, for nå skal du lære hva du kan skaffe deg og game på din nye, deilige gaming-PC i 2019. Mm. Og jeg har ikke tatt med det, sorry. Hæ? Det er bra at vi andre har gjort det, da. Ja. Ja, masse, masse deltager. Ok, folkens. Har en funnet en topp 50-liste fra Polygon. Så jeg bare drar gjennom den. De titlene vi har hypet på kan vi diskutere litt nøye rundt. Og det, det er så mye, mye, mye spill at jeg kommer garantert til å glemme noe. Så det dere da har på, ikke jeg har nevnt, det kan jo dere da ta etterpå. Ja. Hvis det er en grei, hvis det er en grei ordning at vi bruker den toppen jeg har finnet i som mal. Så. Det gjør vi. Da får vi med oss mer enn det vi har, bare det vi har på nå. For jeg husker i fjor, hvis jeg og Øystein og Mathias pratet om spillåret 2018, og så hadde vi ikke gjort hjemmeleksene våre, og så hadde vi ikke, så måtte vi sitte og google. Og så endte det med at vi satt på Wikipedia våre lista av titler vi aldri hadde hørt om, så det var litt sånn. Ja, det er bare litt rart. Da gjør vi det heller på planlagt, at vi skal planlegge at vi skal ta opp. Planlegge googling, da. Ja, jeg kommer bare innom for å informere om at det er en teknisk feil hos Google som gjør at kveldens lørdagskonsert ikke starter. Det står bare at premieren starter snart, men den starter ikke. Så vi får vel prøve å få startet opp den lørdagskonserten om en uke. Klokka 22 i stedet for, hvis han ikke starter nå snart. Men vi skal fortsette å sende litt av Radio Sindre en liten stund til. Men det er litt spennende nå, for det gjør egentlig at det er mer jeg gleder meg til år. Men samtidig så har jeg ikke de i enkelttitlene som jeg gleder meg latterlig mye til. Nei. Greit, og da kan vi starte med et spill som jeg tror kommer til å stå igjen som et av de store indie-spillene i 2019. Det nye spillet fra Camp Santo, som jo serverte Overwatch. Firewatch. Ja. Firewatch, In the Valley of Gods. Det ser veldig kult ut. Ser veldig, veldig kult ut. Det jeg liker med det spillet her, er at det er Firewatch. Da det føles som å være veldig alene, så virker det som at dette spillet her, at du har med en companion gjennom hele spillet. Ja. Og det liker jeg at de på en måte snur litt opp ned på akkurat det. Vet du hva jeg synes har vært? Totalt motsatt, så hadde vi hatt et spill basert på at du er i en veldig befolket by. Ja, sant. Jeg likte stilen på Firewatch veldig, veldig godt. Og dette, jeg synes dette spillet her også, som mest ansatt, ser veldig fett ut og flott ut. Og spent på hvordan det blir å spille det. Ja. Noen som har noe mer å tilfelle om Camp Santo og Indiva? Skal den store spilles? Den er grei. Beste spill. Age of Wonders Planetfall. Ja. Jeg skjønner videre det. Så er det et spill som jeg ikke, som på en måte jeg har satt på lista med nå, fordi at jeg synes det ser fett ut. Open World spill. Kommer til både PC og Bone og Xbox i 2019. Det heter Ancestors The Humankind Odyssey. Ah, interessant. Og det er tredje versjon, Action Adventures, Survival Game, og han ene som er en av sjefene på det spillet har jo vært med på å starte opp Assassin's Creed-serien. Ja. Og det er jo interessant, Øystein, for du er jo rimelig fan av Assassin's Creed. Ja, jeg har så vidt spilt. Ja, jeg har vært alle sammen. Mm.
jeg vil tørre på at jeg har vært borte i serien. Jeg kan tørre å si at jeg har vært borte i serien. Ja, ikke sant? Spilt nesten alle. Men, altså, jeg tenker at Ancestors, så jeg setter det så sannsynlig for at det kommer 2019, er kanskje litt liten, men det ser jo, det ser ut som at det kan bli sånn, liksom, dobbelt A, altså, et kanskje litt mindre, da, at ikke de der, nei, Assassin's Creed. Kjør noen Assassin's Creed? Er det på tide med den årlige redden, guys? Så jeg har ikke fått spilt gjennom et eneste Assassin's Creed-spill, fordi hver eneste gang så drar og bugger seg ut til det punktet går ikke å spille. Hvert spill, uansett hva konsol, uansett hva sport, uansett hva release, det bugger seg for akkurat meg. Jeg må si en ting til om Ancestors også. Det ble først annonsert i 2015, og det gjør jo at det sannsynlighet for at det kommer i 2019 er ganske stor, faktisk. Oh. 4 år siden det ble annonsert, da er det fullt mulig at det kommer ut i år. Jeg har i hvert fall satt det på lista nå. Jeg synes premisset høres veldig kult ut. Du spiller Afrika, menneskene av en sånn tidlig menneskealder. Litt sånn fireball, man. Ja, men det du spiller ikke Afrika, men du skjønner hva jeg mener. Det spiller jeg satt i Afrika, står det. Ja, det skjønte jeg. Vi går videre. Animal Crossing får sin første ikke håndholdt versjon på mange år. Tegnesett er det håndholdt. Ja. Det. Du skjønner hva jeg mener. Du skjønner hva jeg mener. Ja. Du kan spille her på TV-en uten å på en måte trikse og mikse. Ja. Ikke om du spiller en håndholdt konsol, men det er jo en stasjonær konsol også. Men bugger det seg går på Switchen? Adrian, siden du er det mest hypet på Animal Crossing, fortell litt om ditt forhold til Animal Crossing. Mitt forhold til Animal er veldig kort. Jeg tok også og spilte en dag, og kun en dag, på N64-versjonen. Hvor jeg likte det, og så spilte jeg Wii-versjonen en dag, og kun en dag, og likte det. Og så fikk jeg prøve 3DS-versjonen en dag, kun en dag. Så siden jeg liker Animal Crossing, så har jeg endelig lyst til å ta og spille det på en konsol som jeg kan ta med meg, fordi det er det eneste stedet jeg kommer til å spille et sånt spill, og jeg eier ikke en 3DS, så derfor kunne jeg ikke ta og gjøre det. Nei. Se, jeg har et godt poeng. Men du, dette kommer du til å kjøpe. Dette er du klar for å spille. Ja, jeg har jo nesten kjøpt alle Nintendo som har kommet ut i Switchen, jeg. Kongen. Ja, det er bra. Det er nice. Da har vi en som er i hvert fall noe gira. Et mer eller mindre mindre sikkert kjøp. Så vet du, så kommer det et spill som Øystein var hypet for til, eller han har sagt til meg at han er litt hypet for det spillet her, han er spent på det. Anthem. Yeah! Det ser kult ut. Ja. Det ser ut som Destiny bare bedre. Ja. Mm. Og, men ser det Destiny men med faktisk gameplay? Destiny med gameplay? Jeg likte Destiny, men det hadde ikke... Ja, det er lov. Det er lov. Bra det. Nei, men det er alt for mye lute på å skyte. Ja, det var fortsatt. Jeg synes det ser så skjedd ut når jeg ser gameplay fra det spillet. Det er så trøp. Ja, det var litt sånn. Det er en nedvendig versjon av Borderlands debate, og jeg synes Borderlands ble TV fordi det var så mye luting. Ja, ikke sant. Nei, men det er jo smak da. Det er ekstremt mange som elsker Destiny, så skal ikke ta folk på den. Nei. Ja, det er luting i en luter-skyter. Sindre, hva er ditt forhold til Destiny? Til hva for noe? Destiny? Svaret. Jeg har Borderlands navnet. Ja, no offense, men jeg gidder ikke det der greia. Nå er det liksom at... Det er like døfe som å forklare mor eller foreldrene mine hva Discord er. Det må du forklare hver dag. Det var interessant. Ok, nei, men har du mer å si om Anthem, Øystein? Det er et spill jeg skal vente til jeg har sett litt annet til. Men det er på kanskje, da. Det er på kanskje på lista di. Ja, det er på kanskje-lista. Ja. Kommer ut 28, da vet vi det. Så er det et såkalt indie-spill til Nintendo Switch og PC, som kommer ut 7. februar, altså under en måned. Ape Out? Rape Out? Nei.
Nei. Ikke Rape-out? Åh, oh, det kommer Rape-out. Bare sier sånn, det tror jeg ikke er tilfeldig. Der har de vært smarte. Der har de vært smarte. Åh, oh, der har de vært så smarte der. Det er nok tilfeldig, hvis jeg sier sånn. Nei. Men jeg vet ikke hva det er, så dere får bare søke det opp, dere som er nysgjerrig på det spørsmålet. Ja, jeg søkte det opp, og det ser litt rart ut. Ikke et spill jeg kommer til å spille, tror jeg, men... Så går vi videre til et PS4-spill, som jeg vil egentlig ikke ha utgitt av Mudfish, eller laget som Mudfish, og heter Atomic Heart. Jeg hadde hørt om. Oh. First person shooter, ja. Da driter jeg i det. Så er det Nick sitt hjertebarn, Babylon's Fall. Det er vel JRPG. Yes. Noe jeg ser frem til. Yoshi's Crafted World. Ja, nei, jeg tenkte på det. At det er bekreftet neste år, så det er vi helt sikre på. Nei, Babylon's Fall er... Du mener... Det blir kjem igjen dato i år? Yes. Men for å si det sånn, det her, det er en gjengang når vi går gjennom disse listene her, at det blir mye sånne uttryksfeil på hvilket år. Ja. Og det var vi ganske, klare på. Jeg var veldig klar på å understreke at ikke ta på at vi sier feil på disse tingene. Ja. Men ingen ropte oh yeah på Babylon's Fall, så da går jeg videre. Da er det et spil som heter Biomutant til PS4. Hva er dette for noe tull da? Vi går der og hans en disk hjelp her. Ja. Open World Action RPG. Ja, jeg vet ikke om det er, så jeg går videre. Jeg har ikke anlykt om det. Ja. Så kommer det spil jeg gleder meg til her. Bloodstained Ritual of the Night. Fordi det er nemlig et Metroidvania, og jeg elsker Metroidvania-sjangeren. Det er vel lite som slår det å sette seg ned med skikkelig godt Metroid. Og Bloodstained er jo rett og slett et forsøk på å lage Castlevania i moderne drakt. Så hvis dette her blir bra, så er dette her helt på topp 5-lista mi for 2019 også. Kul. Hva tenker dere om Metroidvania? Er dere fan? Fans? Jeg er fan. Ja, kongen. Ja, har aldri spilt det. Har ikke hørt om det. Metroidvania er en sjanger, Mo. Ja. Ja. Men du har kanskje ikke så fan av to. Og det er to. Nei. Det må vi få gjort noe med. Nei. Det må vi. Det skal du fange. Vi skal. Vi stenger den inne i et rom, og så... Du sier sånn. Det som er med Metroidvania, at du tror du ikke er fan av den sjangeren før du tester det. For det er... Jeg lover deg, det er så bra. Du, la oss lage en sånn 4-siffer kode, og så hacker vi alle spillene, og så er det sånn at... Men vi har 4 spill, og vi må spille gjennom alle 4 spill. Yes. Så var det den der Souls-spillet. Dere visste det, dere skjønte det. Det der Souls-spillet, ja. Som har anime stil. Ja, det er jeg gira på. Ja, det skjønner jeg. Jeg er jo... Jeg mener, glad i både anime og glad i... Så det her er jo et spill som bare skriker, kom. Ja, jeg skjønner det godt, det. Jeg hadde vært deg, så hadde jeg vært litt skeptisk. Ikke så veldig mange som klarer å lage sånne Souls-kroner veldig bra. Men hvis det blir bra, så er det jo et sikkert kjøp for deg i hvert fall. Ja, det blir nok å... Vi har nok å se litt på det, men vi får... Det ser kult ut. Nei, en av det er ganske kult ut, faktisk. Men, ja. Con and Conquered, det driter jeg i. Så hvis ingen har noe mer å si om det, så... Så er det et spill som jeg har på lista min for 2019. Control fra finske Remedy. Studio bak Max Payne og Alan Wake. Det var et av folk som ble vist frem på Sony sin pressekonferanse i fjor. Og jeg kastet vel penne på det, så vidt jeg husker. Så gira for det. Yes. Deilig at Remedy er tilbake. De har jo hatt noen sånne Xbox eksklusive spill nå, så deilig at de er tilbake på PS4.
Så et spill som har vært i utvikling alt for lenge, Crackdown 3. Men vi har vel ikke Xbox noen av oss, det er ingen av oss som er veldig gira. Nei. Og så et wildcard, og et av få Sony-eksklusive spill som jeg vet kommer til 2019. Days Gone. Ja, det var... Last of Us, eller Open World Last of Us, som mange kaller det. Ja. Jeg synes han... hovedpersonlig spillet synes jeg er kul. Jeg liker veldig godt designet. Og så liker jeg veldig godt at han er en motorsykkel. Det skal kruse rundt i altså, open world biker-spill. Det synes jeg kul. Det synes jeg. Men det som er problemet med alle open world-spill er at ofte er oppdragene litt for like. Så det blir spennende å se om det er nok variasjon i oppdragene til at dette blir interessant i lengden. Forrige gang jeg var skeptisk til et open world, det var Horizon Zero Dawn i 2017. Det endte opp å bli mitt game of the year. Så hvis dette her har samme kurven, så... Ja. Jeg tenker sånn at alle de eksklusive spillene til Sony har vært knallbra den generasjonen, så jeg er spent. Men det er ikke å forvente for mye. Ja. Da er det Devil May Cry fra 5 fra Capcom. Ja. Noen av Deep Defense. Det ser kult ut. Jeg har ikke spilt de andre, så det vet jeg ikke om det blir noe for meg. Nei, tenk litt. Det sa han, er litt enig da. Se kult ut, ha ikke noe forhold til scenen som kommer inn. Yeah. Så er det Ubisoft sin Destiny-rival, oppfølgeren til The Division 2, 15. mars. Jeg må bare ta og si litt, Leander. Ja. Når du snakker, kan det være for å bare bruke shortcutten du har for å mute deg, bare for at liksom, jeg slipper å høre et par stykker vekk hele tiden. Det er min feil, jeg kan ta. Ta mikrofonen nærmere fjesen ut, egentlig. Eller nærmere tastaturet! Ja, det hadde smakt ut. 15. mars er i hvert fall dato for The Division 2, noe som er... Jeg var litt smågig. Det ser litt spennende ut. Men det er sånn der, hvis jeg skal se ut da, lese litt anmeldelser og sånn... Det kanskje blir. Noen som har noe erfaring med The Division 1? Nei. Jeg likte det ikke. Jeg har spilt litt. Men det... Det som er med Ubisoft. Hallo? Ja, hallo. Ja, jeg begynte å gjøre mer mist av det. Det som er med Ubisoft er at de lager ofte veldig gode oppfølgere. Så hvis de fortsetter trenden med å lage knallgode oppfølgere, så er jo Division 2 verdt å merke seg. Ja, det som er fordelen med Division 1 da, det er jo at det spillet fikk jo masse update siden det var et online-spill, ikke sant? Slik at her har de jo på en måte... Altså, det som er ulempt med å lansere et helt nytt spill etter et spill, er at de her har allerede fått til å utvikle mer på Division 1. På en måte å gitt det mer patches og gitt det store updates, ikke sant? For eksempel det samme er jo med Destiny, ikke sant? Destiny 1 hadde jo to eller tre sånne store updates, som var jo nesten sitt eget spill igjen. Før, men akkurat de klarte å feile fullstendig på Destiny 2, da. Men ikke sant? De får jo mer tid da, i et annet spill. For eksempel av andre spillserier. Ja, nei, så det blir veldig spennende å se hva de har gjort. Det er bra for folk å si det, men jeg er mer spent på Division 2 enn Anthem. Det er faktisk kanskje Division 2, hvis Division 2 blir bra, så tror jeg det kanskje. Mm. Men ingen av de spillene, det er ikke folkhårspill noen av dem, det er ikke greit å spille noen av dem, så... Det blir ikke kjøpt, det gjør det ikke. Kan jeg garantere. Da er det et spill som appellerer absolutt ikke til meg, nemlig Doom Eternal. Er det noen Doom-fans der? Jeg har vurdert å skaffe meg først. Hvis jeg får spilt gjennom det, så kan det være at hvis jeg likte det, liker det, men jeg endelig får spilt det, så kan det være at vi gjør det. Ja. Det ser litt kult ut. Og så er det et av de mest spennende spillene i 2019. Sony eksklusivt studio. De har lagd gul tidligere. De heter Media Molecule. De har jobbet med dette spillet i sikkert 3-4, eller sikkert 4. Jeg har lagt ut den der traileren på det spillet her. ET-traileren fra 3-4 år tilbake. I den der trailersiden på Discord. Og det spillet heter Dreams. Og Dreams. Jeg sier ikke at det blir fantastisk.
Jeg sier ikke at spillet blir fantastisk, men det bare potensialet her skyhøyt. Jeg husker det liksom, jeg husker Little Big Planet. Ja, det minimum og kult. Og det jo Little Big Planet 1, jeg likte det veldig godt. Jeg synes 2 var grei det stille jeg spilte det, 3 etter det. Nei, det var veldig kult. Det blir spennende å se hvordan dette blir. Absolutt. Det ja, nei, jeg har så lyst til at det skal bli bra da. Det sånn spill som jeg bare ønsker at det skal lykke. Og det har tatt seg, det som bra med å spille, det har tatt seg veldig, veldig god tid. Og det gir meg et stort håp da. Om at folk som kan, folk som så gode til å lage dataspill, som Miriam og Lykke, når de har fått så god tid som de har fått nå, dette tror jeg kan bli svært altså. Mm. Så jeg jo helt klart mye med Dreams-mannen, for eksempel Vision og Hand. Ja. Jeg føler, selv om jeg ikke er like spill, så føler jeg det litt like også, siden det går på å lage opplevelser for hverandre. Mm. Far Cry New Dawn, veldig overraskende, så fikk Far Cry 5 plutselig en annonsert oppfølger. For, ja, det var New Dawn kommer allerede 15. februar. Noen av dere som spilte Far Cry 5? Nei, men det kjøpt og skalt, så ja. Mathias, Far Cry 5, spilte du det? Nei, det har jeg ikke spilt enda. Det liksom, jeg har aldri hatt. Jeg har ikke en særlig stor forhold til Far Cry. Nei, skjønner jeg. Hvis jeg skal anbefale deg å hoppe inn etter Far Cry spil, så hadde jeg hatt på en av dere som ikke har våpen i. Åh, Steiner, hva spiller du? Primal, da. Primal. Jeg har bare anbefalt Far Cry 3. Ja, det var 3 eller 4. Ok. Ja, jeg har ikke spilt det. Det som er med meg er at jeg begynte på Far Cry 5. Og hva skjedde? Jo, God of War kom ut, og Detroit kom ut. Så spilte jeg de spillene der, og så har jeg bare aldri plukket Far Cry 5 igjen. Likte det godt, spilte det 3-4 timer. Og ja, burde ha spilt det mer, men det spilte 2018 skjedde det mye, så... Ja, men du har jo kanskje 2019. Ja, ikke sant? New Dawn kommer jeg i hvert fall ikke til å spille, det kan jeg garantere. Det er jeg ikke sulten opp på i det hele tatt. For det er det som er litt med Far Cry-spillene, at jeg føler dette litt for like. Så jeg blir aldri sulten på et nytt spill. Ja. Fire Emblem, Three Houses, Nintendo Switch, Svår. Wow! Ja. Der fikk jeg et woho. Har du lyst til å utlippe ditt woho? Jeg liker Fire Emblem-serien og har lyst til å ta oss og spille på en håndbarkontroll i en god stund. Ja. Nice. Blir det kjøp? Antakeligvis. Ja. Gjort. Så har vi et spill som jeg gir bengeren i. Gears 5. Jeg også gir... Nei, jeg har ingen av oss som er så veldig opptatt av de Microsoft-eksklusivene. Halo, ja. Gears og Forza, liksom. Det er vel ikke noen som bryr seg så veldig mye om det. Nei, ikke sant. Så var det inn The Valley of Gods igjen, jeg har jo nevnt det allerede. Så er det et kult indiespill, eller et spill som jeg synes er interessant ut. A Journey to the Savage Planet, indiespill på PS4. Kommer til PS og PS4 i 2019. Ja. Og en av sjefene i studio har tidligere jobbet med Assassin's Creed 3 og Far Cry 4. Så det er typisk sånn der sjef som har jobbet i AAA-studio og gått sin egen vei for å lage noe litt mer unikt og nytt og nyskapende. Ja. First person game, player explores a colorful alien planet. Ja. Så verdt å merke seg titlen da. For så får vi se. Mm. Så er det Nick sin favoritt, Jump Force, kommer 15. februar allerede. Ja, jeg er veldig gira. Jeg har til og med kjøpt det. Du har kjøpt det? Forholdsmessilt? Ja. Ja. Såpass, ja. Ligger på Steam-lista mi. Heftig shit, heftig shit. Jeg måtte gå hjem på og kjøpe det, for det var jo en feil på prising på Steam. Så det gjorde at man fikk Deluxe Edition billigere enn det man egentlig skulle få. Det var faktisk kun begrenset til Norge. Åh, kun begrenset til Norge? Den prisfeilen var kun begrenset. Jeg skal se hvor mye jeg fikk det for jeg fikk det for veldig lite, skjønner du? Skal se hva jeg finner her, da.
Når var det den bøgen var her da? Uansett da, jeg fikk det i hvert fall for veldig lite. Jo, jeg fant der. Jeg fikk det for 149 kroner, og det var Deluxe Edition. Og hvis jeg går igjen på spillet, så skal jeg se om jeg finner den ekte prisen, for Deluxe Edition pleier å koste mye mer. Ikke sant? Jump. Jeg vet at Deluxe Edition koster mye mer, for jeg kjøpte Red Dead 2 Deluxe Edition. Ja. Altså, jeg fikk den for 149, den koster 869. Good shit. Så jeg... Det som er tingen med Steam og alle andre ting er at hvis de uheldigvis har for noe feil, så kan de ikke kreve å... Så gir jeg tak i pengene tilbake. Så ja, jeg har det. Måtte jo kjøpe det når det var på et bra tilbud, til og med før det kom ut. Ja. Så, også fra et spill du er hypet på, som jeg ikke visste at du var hypet på, til et spill som jeg vet veldig godt at det er Kingdom Hearts 3. Et annet spill jeg også eier. 15. februar kommer GemForce ut, og Kingdom Hearts 3 kommer ut enda to uker før det, for det kommer faktisk ut i januar. Ja, og jeg gleder meg. Så det er liksom, de er i måneden det kommer. Ja, det liksom, jeg, dette er liksom når jeg gleder meg til Red Dead 2, så er det liksom sånn, nå er det under, nå kan vi begynne til det daglig det kommer ut, så det er der vi er med Kingdom Hearts nå. Ja, jeg prøver liksom å ikke tenke på det. Jeg er ikke helt på PlayStation, for jeg har jo den nedtellingen, og jeg har Kingdom Hearts bakgrunnen for tiden. fordi at tingen er at hvis du runder et Kingdom Hearts-spill via de der samleboksene, så får du teamet til den PlayStation-bakgrunnen. Ja. Så jeg valgte å bare equippe toeren. Men tingen er at når jeg ser på det, så tenker jeg bare mer og mer på Kingdom Hearts 3. Ikke sant, takk for det. Og jeg prøver å... Det som tingen er at hvis man tenker, ja, så går det fortere. Åh, det er så sant. Det er så sant. Men ja... Det er sånn. Ja. Nei, jeg gleder. Nei, litt for mye til Kingdom Hearts. Det skal spilles på dagen. Kan du på en måte beskrive... Kan du legge noe... Ord på følelsene der, eller? Det er vanskelig å si, det er litt sånn, fordi... Altså, jeg husker så godt Kingdom Hearts 2, det er mitt spillet mitt i den serien, ikke? Og det var derfor det var så skikkelig å putte tilbake det. Når jeg fikk spilt det. Jeg spilte jo det alt for mye. Jeg spilte jo det i løpet av en helg. Gjennom hele Kingdom Hearts 2. Det eneste jeg har igjen er noen sånne secret-bosser og sånt. Pluss at det her er jo, det som er nytt er jo at jeg spilte jo ikke for det her. Det er en deluxe edition, jeg holder på å si det her, men jeg husker ikke hva det er. Det er en feil mix av Kingdom Hearts 2. Det vil si at det er mer innhold. Fordi at uten å si for mye, så er det sånn at det er 13 medlemmer av en klubb, holdt jeg på å si. Av en kult er vel mer, riktig å si. Og egentlig så kan man ikke slåss mot alle de 13 i det spillet. Men i Firemix så har jeg gjort alle de bossene som egentlig ikke er i spillet, puttet de inn som ekstra bosser. Så nå kan du slåss mot alle 13 medlemmene av The Origin, nei, Organization 13. Ja, det er nice. Jeg vet egentlig ikke så mye om Kingdom Hearts sin. Therese står jo uten å finne syv Guardians of Light er visst temaet. Det som jeg gjør meg giret på å spille der er egentlig grafikken. Ja, grafikken er fin. Det som er veldig mange som sier også er at jeg er så overrasket over hvor bra de nye karakterene ser ut i forhold til hvordan de gjorde de filmene. Ja. Så ja, det... Ja, det blir... Det er gøy. Jeg unner fansen å få oppleve det spillet der. Det kommer vi i hvert fall til å høre om, da, kan jeg si. Det gleder jeg meg. Jeg gleder meg til å høre deg prate om et spill der, jeg. Det tror jeg blir. Ja. Det blir liksom din Red Dead 2 der, i år. Ja, det kan man trygt se. Så det blir artig. Jeg regner med at du kommer tilbake på Kingdom Hearts 3 på din liste etterpå. Ja, det...
Så da kan vi gå videre. Left Alive, PS4 PC, kommer 5. mars. Aldri vet ikke hva dette er. Square Enix-spill, action shooter. Ja, jeg tror vi går videre. Ja. Marvel Ultimate Aliens 3 til Nintendo Switch. Aner ikke hva det er for noe. Det er noe som jeg ikke ser supergøy ut, men jeg har sett litt på det. Team Ninja. Det er jo de som har lagt Ninja Gaiden. Ninja Gaiden er jo bra, så... Hvis det er det samme teamet, så kan det jo bare bli interessant. Og så et spill som så veldig bra ut på E3 2017. Men så har jeg faktisk ikke sett noe interessant fra dette på. Det er Metro Exodus. Kommer allerede 15. februar, altså sier ikke. Men det er vel ingen av oss som har spilt noen av de tidligere Metro-spillene, så det er vel ingen av oss som er hyper for det. Hva for noe? Hva sa du? Metro. Metro Last Night og... Ja, det, jeg har det på Discord. Jeg har spilt Last Redux eller noe sånt. Mm. Ja, er ikke det samlebokka? Last Redux er ikke det samlebokken. Det er det en Last Light Redux. Ja, det er topp, ja. Det er det med det. Ja. Jeg har sjekket det ut dritskummelt, for han hater skrikskull. Helt forferdelig. Nei, det er ganske greit, da. Hvis du ikke spiller med... Hvis du ikke liker å spille med creepy stemning, så er det kanskje ikke helt... Nei, men det er gøy å spille, da. Det er det. Ja. Selv om det er dritskummelt. Mortal Kombat 11. Ja. 23. april. Mm. Ingen sa noe mer om det. Hva? Og så, jeg er glad i Metroidvania-sjanger, og dette spillet her, Molde, det skal jeg selge med. Dette er det spillet jeg skal selge Metroidvania-sjanger med. Kanskje rettere sagt, for Ori and the Will of the Wisps. Du har ikke testet, du har ikke gitt det, hvis du ikke har testet Ori, da har du ikke gitt en sjanse. Mm. Den sjangeren. Men nå skal det sies at jeg har jo ikke spilt Ori and the Blind Forest heller, da, så... Det er trist. Ja, da burde du gjøre det. Nå. Jeg burde det. Jeg må også gjøre det. Mathias har, Mathias har det på lista si. Og shame-lista si. Og... Sånn er det. Nei, men jeg har ikke hatt Xbox. Og det er derfor. Ja. Så... Men. Det spillet jeg skal spille i dag, altså. Det er garantert. Det ser så bra ut. Det ser så bra ut. Ok, Will of the Wisps. Det spiller jeg faktisk hype på, selv om jeg har spilt forløperen. Nei, jeg skjønner ikke forløperen, men det forrige. The Outer Worlds, et first person RPG set in space, Obsidian Entertainment. Spillet som lagde Fallout New Vegas, og det er New Vegas, det er jo mange Fallout favoritt. Så det er jo et skikkelig bra, eller det her blir nok et veldig bra spill, men det er bare det at jeg ikke er så veldig meg, altså. Så. Nei, jeg er ikke så gøy på det. Rollespill som foregår på fremde planeter, det er liksom ikke helt meg, altså. Det er ikke det. Men nå, Mathias, nå må du våkne fra tastingen din, for nå kommer det spill som du bør være hypet på. For nå kommer det nemlig Giant Squid sitt neste spill, The Pathless. Og Giant Squid, Mathias, hvis du ikke er klar over hvem det er, vet du hvem er Giant Squid? Jeg kommer ikke på det jeg var nå, nei. Det er nemlig studioet som lagde Absu. Og Journey. Journey. Nei, ikke Journey, ikke. Lagde ikke Journey? Nei. Nei. Det er Death Game Company som lagde Journey. Wow. Ja. Go on. Nei, du kan jo søke opp The Pathless. The Pathless. Pathless. Det er kommet en liten trailer, står det, men vi vet, det er jo indiespill, så de viser jo veldig lite av spillet på den lille trailer, men det har kommet en bitteliten trailer, som du kan se når du... Dette er jo PlayStation 4, ikke det? Ja, kommer PlayStation 4 eksklusivt, vil jeg tro. Kommer det ut i 2019, så har jeg fått veldig gire på det, for absolutt likte jeg likte det godt, og Mathias likte det fantastisk godt, så det blir spennende. Gøy med indiespill. Yay, game indiespill. Planetside Arena, det bare håper jeg rett over, for det vet jeg ikke noe om. Ok. Nå kommer det spillet her. Kom på. Psychonauts. Deilig å endelig få en oppfølger fra et spill som kom ut i 2005, tror jeg det var. Hva er det?
Det er 14 år, nesten 10. mars 3 år enda. Ja, det er jo... Hvis det er 2005, så er det vel samme år. Ja, antall. Så det blir gøy, men jeg har ikke spilt det første spillet heller, så det er bare minne meg om at jeg... De kom jo ut i en remaster til PS4 for ikke så lenge siden. Så det har jeg kjøpt. Nice! Så, på en måte, jeg holder øye med Psychonauts 2, kommer nok til å spille det en vakker dag, men at det blir 2019, det skal nok holde hardt. Rage 2 fra Avalanche Studios utgis av Bethesda 14. mai. Men første versjon skyldspill er jo ikke helt vår sjanger, så vi er vel ikke noe sånn supergira på Rage. Nei, jeg synes det ikke den typen, nei. Målå, du som ikke er så veldig glad i skumle spill, hva passer vel da bedre enn å spille Resident Evil 2? Ute allerede om det er tid, da. Ja. Han kan... spørsmålet er, rekker jeg det liksom før 4 dager før godeste kinoart? Og sa Øystein, men jeg mente egentlig Målå. Målå sa at han ikke var så veldig glad i skrikspill. Ja, jeg har lyst til å spille. Ja, du har det, konge. Ja, det var ikke jeg. Jeg er glad i skrikspillet. Ja, konge. Hallo? Så jeg er ikke sånn feiking sånn. Ja, hva? Ja, det er bra. Var det noe mer? Nei, jeg bare tenkte det beste. Det er vel 2 out. Nei, takk. Er det noe du hopper på i? Greit. Ja, nei, takk. Det er det jeg har lyst til. Vet du hva? Jeg er litt på... Jeg har lyst til å spille det, bare fordi det er en så stor del av spillhistorien. Det er så mange som har så god minne fra... Jeg har aldri spilt den originale Resident Evil 2. Og det der originalen, altså den jeg har fått gratis, den der andre, den Resident Evil Remake. Har jeg fått gratis via Plus, så jeg tror jeg må starte der, så får vi se om... Jeg tror faktisk jeg eier Resident Evil Remake. Ja, sikkert via Plus du på deg også, da. Ja. Og så... Ja, jeg har også... Og så da, et spill, Mathias. En god kandidat til årets kunstneriske design i 2019. Ja. Og en god kandidat til årets indie-spill i 2019. Sable. Yeah. Sable. For en konge. Det ser så bra ut, da. Ja, det ser så dit bra ut. Og jeg digger at det ikke er kamper i spillet. Det er så å si kamperitt. Jeg er spent på det. Ja, Mathias, skulle du si noe? Nei, jeg sjekket ut hva det har på meg. Digger stilen på det, og jeg digger at det ikke skal være sted. Minner jeg kanskje om E3 prestasjon. En som er dritt med å spille er at det fort kan være et sånt spill som kommer ut i oktober 2019, og så kommer det til konsolen våren 2020. Det er det eneste som er problemet med det spillet, men gleder meg som fanker. Ja. Så er det psykedelisk. Ja, jeg vant at indiespill kommer litt senere til konsolen, så det er ikke noe. Så er det et psykedelisk indiespill som jeg ikke har hørt om før jeg sjekket den listen her, nemlig Sayonara Wild Hearts til Switch. Ja. Musical game. Sales Shadow. Ja, og så videre og så videre. Ja. Og så er det det der eneste bra spillet på fjorårets EA pressekonferanse på Jeg gleder meg. S.O.S. Også, eller full titel da, er Sea of Solitude. Det ser så kult. Yes. Topp på lista mi, for å si det sånn. Jeg er veldig klar. Nei. Ja. Min favorittreferanse. Jeg vil alltid ha den. Jeg synes det er så gøy at du refererer til en film som ingen har sett, men det er morsomt. Så. Jo, jeg har. Ja, det er også sånn, hvor mange er det som tar den referansen? Det er i meg, kanskje, og meg og tre til Norge som tar den referansen. Det var jo også Marte som tar den referansen. Ja, veldig, veldig bra. Yes, uansett, vi vet jo at de forrige spillene som har kommet ut av det der indie-prosjektet EA er Fe, Unravel og A Way Out, og det er jo gode spill. Og spesielt A Way Out er jo en Nordic Media-favoritt, så vi holder... kalenderen åpen, vi får si om Solitude, og... streker under titteren i boken, hatt om å si. Ja. Vi gir spillet en sjanse. Yes.
Vi er fordi vi spiller sjanse. Vi er glad i indiespill, vi er glad i unike spill, så vi er klar for å gi SOS en sjanse. Yes, jeg kaster pen på det. Ja, det altså, jo, jeg så ikke, jeg hadde også litt vanskelig å si at jeg gjorde det, men at SOS var det, SOS var det jeg var mest interessert i, både sett EPS og Gunnøstedt, det var det vi litt tvil om. Og så, vi har kommet frem til 22. mars, med et spill som en knallesterk går i kandidat, og jeg vet at Øystein er hypet som få, Sekiro Shadows Die Twice. Ja. Har du lyst til å si noe om Sekiro, Øystein, du som er en Soulsborne-spiller, du er tross alt den eneste av oss. Ja, nei, jeg må rett og slett bare si at det ser alt for kult ut, og Japan har en gammel, hva er det egentlig blir kalt den gamle tiden til Japan da? Høydal. Ja, ja, i hvert fall, det ser litt kult ut. Høydal, Japan. Ja, og jeg er hypa. Ja. Jeg er veldig spent på det. Det ser veldig vanskelig ut. Ja, nå kan jeg ta oss og si en ting for å rette opp det jeg sa i stedet om at Bloodborne og sånt ser så stygt ut. Men det er noe med stilen i de Soulsborne-spillene, eller de spillene til FromSoft, som jeg aldri har appellert om. Jeg synes ikke de spillene, jeg synes gameplay-messig, det ser så bra spill. Men det er et eller annet med at spillene ser for mørke ut, og for stygt. Synes ikke Sekiro ser heller, ja, det er jo da, mennene der. Her kommer mennene mitt, skjønner du. Sekiro er det første spillet fra FromSoft som jeg virkelig har lyst til å Det er første gang jeg har tenkt, dette ser gøy ut, dette ser ut som noe jeg kan like. Det er første gang jeg har tenkt, etter å ha sett gameplay fra et FromSoft-spill. Og med tanke på at det er veldig mye som ser spennende ut i spillet 2019, men det er ingen spillere i 2019 som jeg vet at jeg skal spille, 100% sikkert. Og derfor så kanskje 2019. Det ble året der jeg plukket opp min første. Ja. Hadde spillet kommet til år, så hadde jeg garantert ikke spilt det, men i og med at det kommer til år, så skal jeg holde 22. mars. Så jeg er åpen for at det kan bli et Sekiro Shadows Die Twice. Mm. Det ser gøy ut, altså. Og den der grappling hooken ser opp veldig ut. Jeg er litt spennende på det. Nei, men er du sikker på at du ikke... Det er vanskelig å si det, fordi at de har jo ikke bare laget solgt. Åh, har du antagelig det laget? De lagde for eksempel et VR-spill i fjor. Ja, det... Nei. Jeg er ikke noen sånn stor VR. Nei, men det er det. Dere har siden eller sånt? Ja, det vet jeg. Men det er mer også, for eksempel et annet spill som snart kommer, hvis ikke det allerede kommet, det er jo en remake av et spill de allerede har laget før. For de lagde jo andre spill før. Det gjelder blant som jeg husker hva det heter i gang. Det var et sånt rart spill. Og det var ikke? Nei, det var et annet spill. Men i hvert fall... Det jeg kjenner FromSoft for, det er jo Soulsborne-spillet. Det er sant. Ja, jeg vet liksom ikke om noen til å lage, da. Nei. Men det er litt mørk setting. Det er jeg enig med deg som meningen. Men dette her er jo beautiful. Ja, nei, men dette liker jeg. Jeg synes det ser mye mer fargerikt ut, og jeg synes det er kult med en ny IP fra et så kjent studio som FromSoft nå har blitt. Ja. Veldig gøy med noe nytt, at ikke bare liksom, alle forventet i Bloodborne 2, så var det veldig gøy at det var noe nytt, og mer fargerikt. Og penere, rett og slett, etter min mening, penere spill enn forrige spill. Og så er det litt annet type, altså, litt andre ting. Det var litt annerledes, det skulle være litt annerledes i forhold til Soulsborne-spill, altså, jeg håper det blir bra. Ja, altså, håper det blir bra, det blir jo godt i materialet 100%, da. Ja. Ja, hvis jeg et spiller 2019 som er sikker på at det blir bra, så er det Sekiro. Det studio har sånn vild track record nå, at de kan ikke være dårlig spill. Nei, de får... Ja, men... Jeg er helt sikker. Det der blir godt materiale, 100%. Da har vi 27. august, PS4, Windows, PC, Shenmue 3. Et spill som er crowdfundet på scenen under et... faktisk. Ja. Shenmue 3 er jo også, Shenmue har jo de som er fans av det spillet, den serien er jo
Jeg har aldri hørt det. Du har ikke hørt det skjedd med? Jeg tror jeg aldri hørt det skjedd med, faktisk. Hæ? Du har jo fått masse hype, jo. Jeg hører det som om at det skulle komme tre, men jeg har aldri spilt eller hørt om to eller noe av dem. Ah, det har jo til og med blitt kommet under remaster nå til... Ja, det fikk jeg med meg av det, men jeg har ikke spilt originalen, og jeg hadde aldri hørt om det fra. Ja, du har hørt en sending fra Radio Sindre. Sendingen fortsetter nå på radiosindre.no. Altså Radio Sindre i ett ord.no, der fortsetter sendingen. Men nå må vi avslutte her på RTV-bloggen for i kveld. Jeg beklager veldig at det oppstod en teknisk feil som gjorde at lørdagskonserten aldri startet. Det er noe som ligger hos YouTube, noe som vi ikke kan styre herifra. Det er en beta-versjon som har litt bugs. Det skal også bli nattsending klokka 24. Jeg håper den starter. Hvis han ikke gjør det, så... Er det ikke noe jeg kan gjøre med det? Det er bare veldig beklagelig i tilfelle. Nei, vi håper jo på det beste. Ja, hvis dere har lyst til å høre mer Radio Sindre, som sagt, så er det bare å gå på www.radiosindre.no. Takk for i kveld. Jeg kan være litt rolig. Grunnen til at jeg liker å kjøpe båt til AC4 er som du sier, for du... Bare når som helst kan forlate båten opp i land på en øy. Det er derfor jeg liker, fordi jeg sier sant, hvis det bare er liksom kampen i seg selv, det kan jeg ikke se for meg at det blir gøy i mer enn en time eller annet. Men jeg har tatt feil, kanskje gjør jeg det igjen. Jeg har følelsen på at dette er et PvP-spill.